Hei alle sammen, og velkommen til kveldens naturlige onsdag. I dag, titelen på kvelden i dag, det grønn industri. Grønn bakgrunn for den titelen at vi har lyst til å undersøke om det mulig å drive industri på bærekraftig vis. Definisjonen på industri, det utnytting og bearbeiding av råstoff og og det i seg selv kan skje veldig ofte i konflikt med prinsippet om bærekraft. Mitt navn Øystein Heggebø. Jeg leder for bygg- og energigruppa i Naturvernforbundet Hordaland. Det vi som arrangerer kvelden her i kveld. Jeg tenker å begynne kvelden nå med å ha en introduksjon om begrepet bærekraft. Det noe du skal virke. Skal vi se. Ja, der har vi deg. Ja, bærekraft. Jeg vil begynne med å snakke om hvordan vi definerer ordet bærekraft. Det og så vil jeg snakke litt om hvor vi i dag. Hva status? Og så vil jeg snakke litt kort om sosial bærekraft helt på slutten. Bærekraft, hva det? Det et begrep som veldig mange kjenner til, mange har hørt om, men som kanskje vanskelig å få virkelig hodet rundt. Vi kan begynne med Brundtlands definisjon. Den veldig fin, den veldig kort, veldig enkel å forstå. Den går så følgende. Sustainable development is development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their own needs. Altså, vi skal møte dagens behov uten at det går på bekostning av fremtidens generasjon til å møte sine behov. Den kort, den catchy, den enkel å forstå, men den ikke så veldig applikerbar til hverdagen din. Derfor har jeg lyst å vise en film som går litt mer i dybden i begrepet bærekraft, så vi får litt mer, en bedre følelse av hva begrepet innebærer. About sustainability and sustainable development over the last few years. I know I did. And maybe, just maybe, sometimes you were not totally clear as to what people really meant. So here is a definition that my workshop participants have found very clear and useful over the years. You may be familiar with the Brundtland definition, which is quite common. Sustainable development is development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their own needs. Although this does not exactly tell us what to do on Monday morning, it's a very easy definition to understand and to communicate. There's another one that was created in the late 1980s that is more of a scientific definition. It was created by a Swedish doctor who found that there was a lack of common language around sustainability. So he thought, what if we manage to get a group of scientists together and to agree on what sustainability means? Based on science and thermodynamics, and maybe that will lead to understanding what the root causes of unsustainability are. So that's what he did. He put together a group of 50 scientists, mathematicians, physicists, and chemists, etc. And after 22 drafts, they agreed on several things. First, they agreed on the fact that we live in the biosphere. The biosphere is this very thin layer at the surface of the Earth where life is possible. Proportionally speaking, it is as thin and fragile as the skin on an onion. And within this biosphere, there are plants and animals. Plants produce oxygen and food, which are consumed by the animals. In return, animals produce fertilizer and CO2, carbon dioxide, which are used by the plants, and we have a cycle that is well balanced. This is a very quick cycle. We eat every day and we breathe every second, and it works well. Then they agreed on the fact that this system, the biosphere, is open with respect to energy. This means that energy from the sun comes in and radiations come out. This is also known as the first law of thermodynamics. They also agreed on the fact that this system is closed with respect to matter. So maybe you remember this very famous phrase from Lavoisier that says, "Nothing is created,
nothing disappears, everything is only transformed. This is also known as the law of conservation of matter, and it means that for a few satellites and meteorites, all the matter that was on Earth 4 billion years ago is still here today. It has changed form and the molecules have reorganized themselves, but it is still the same matter. The other thing that comes with this is that everything has a tendency to disperse. For example, take an iPhone and wait for a million years, it's very likely that you will get a pile of dust. Take a pile of dust and wait for a million years, you will never get an iPhone. It works only in one direction. This is also known as the second law of thermodynamics, the law of entropy. So if everything disperses all the time, how is it possible that we live here in such a beautiful world with beautiful nature, cities, people, flowers, and so on? Well, this is what photosynthesis does for us. Photosynthesis pays the bills. Plants have the capacity to use the energy from the sun in order to produce oxygen and sugar using carbon dioxide and water. Photosynthesis reorganizes matter and creates new structure. The group of scientists also agreed on the fact that there are other cycles, very slow geological cycles, that bring matter from the lithosphere, that we also call the Earth's crust, to the biosphere. And these cycles are also very well balanced. Some matter moves from the Earth's crust to the biosphere through things like volcano eruptions and weathering. And just about the same amount of matter goes back from the biosphere to the Earth's crust via things like mineralization and sedimentations. And all this is very well balanced. These cycles take millions of years, they are very slow, unlike the previous ones, and they also work well. So this is what the scientific community agreed upon. This is the world we live in. So what is sustainability? Well, it's actually the capacity of our human society to continue indefinitely within these natural cycles. And sustainable development would be a development towards this state of sustainability. So you may be thinking, well, this does not exactly tell us what to do on Monday morning either. That's right, but it made it possible for our group of scientists to look at the things that we do to interfere with these natural cycles. And they found four root causes of unsustainability, and these are the four things that we need to stop doing to be sustainable. They're all equally important, they're all necessary and sufficient. The first one is that we extract large flows of materials from the Earth's crust, the lithosphere. These materials are things like oil, like natural gas, heavy metals, etc., that are rare in the biosphere and that we extract in such large quantities that they accumulate and nature cannot cope. The second one is that we create in our society substances that accumulate in nature. We create chemical compounds that nature takes a very long time to break down, but we also create substances that already exist in nature, like carbon dioxide, for example, but in such large quantities that they accumulate and nature cannot cope. The third one is that we physically inhibit nature's ability to run the natural cycles. How do we do that? Well, for example, by chopping trees at a faster rate that they can grow, by systematically destroying ecosystems and replacing them with parking lots, roads, buildings, etc., so that nature cannot run its cycles anymore. These are three ecological root causes. Once again, there is no priority order. The fourth one is social and can actually be the most important of all. We create, in our society, barriers to people meeting their basic human needs worldwide. Human needs are very interesting, and you can watch our video about them if you are interested. There are things like creativity, identity, participation, and so on and so forth. So how do we do that? Well, for example, if you purchase a product that is manufactured in a sweatshop in a developing country, indirectly you support the business and indirectly you contribute to poor working conditions in this factory and to the fact that these people are unable to meet their basic human needs. So this is the scientific consensus on the four root causes of unsustainability. I hope it helps you understand better what sustainability means and the fundamental reasons why we're not sustainable today. You will find many other engaging sustainability videos to learn and teach on our website sustainabilityillustrated.com. If sustainability education is... Talk
takk til deg. Så langt ut skulle vi ikke. Ja, da er vi tilbake. Da håper jeg alle har en kjempefantastisk god forståelse av bærekraft. Bare sånn for formalitetens skyld. Kort oppsummert. Mennesket det er avhengig av naturens sykluser for å oppfylle sine behov. Bærekraft det handler om å ta vare på de naturlige syklusene. Og det er i hovedsak fire punkt som hindrer mennesket i å leve bærekraftig. Det er utvinning av material fra jordskorpa. Vi hindrer å ødelegge naturens sykluser. Det er akkumulering av stoffer skapt av mennesket. Og det er, vi hindrer verdens befolkning i å oppfylle sine behov. Så, vi gjør det på status. Aldri før har vi vært flere mennesker på jorda. Aldri før har vi høstet mer fra naturen. Og aldri før har vi hatt mindre natur å høste fra. Når vi skal snakke om status for bærekraft i verden i dag, så er det naturlig å snakke om biokapasitet. Når vi snakker om biokapasitet, så bruker vi enheten Global Hectare. Den forteller noe om hva mengden tilgjengelig produktivt landareal som vi kan bruke til å dekke våre behov som menneske. Denne grafen skal jeg bruke litt tid på. Den tar utgangspunkt i 1960 og viser utviklingen på biokapasitet, det er den grønne linjen der, relativt til 1960. Den viser også utviklingen på det økologiske fotavtrykket til menneskeheten, det er den lilla linjen der, og den viser også utviklingen av verdens populasjon. Som vi ser så har biokapasitet holdt seg ganske jevnt. Det har økt litt takket være effektivisering innenfor landbruk og sånne ting. Mens det økologiske fotavtrykket til mennesket det har gått i taket. Og det du ser det henger veldig tett ihop med verdens populasjon, dessverre. Hvis vi ser på biokapasitet, eller hektar per person, så synker biokapasiteten drastisk. Dette er selvsagt på grunn av at verdens populasjon går i taket. Samtidig så holder det økologiske fotavtrykket per person seg på et ganske jevnt nivå. Men fordi vi blir så mange flere, så blir biokapasitet per person mye lavere. I dag bruker vi 1,5 gang det som er tilgjengelig av produktiv areal på jorda. Og det er ikke bra. Jeg har en video til som jeg vil vise, som forklarer det her med økologisk fotavtrykk på en veldig god måte. What is our ecological footprint? Today I'm going to use illustration to explain what it is and how we feed our planet. So let's get drawing. This is what we need to provide the resources we use and to absorb the waste we produce. 1.5 planets. So that means that it takes about a year and a half for our planet to regenerate what we use in a year. The Global Footprint Network calculates every year Earth Overshoot Day, and in 2013 it was on August 19th. So that was the day when we finished using our resources for the year. So think about it as a bank account. For the first 7 months and 20 days, we lived on our annual revenue. After that, we spent our capital. Seems like there is something wrong with that math. Our ecological footprint measures how much land and water area we need to produce the resources we use. Things like energy, food, land for settlements, timber, seafood, and to absorb the waste we generate. Our biocapacity is the amount of biologically productive area
that is available to provide the resources we use and to absorb the waste. So we can compare footprint and biocapacity to see if we are well balanced or not. So let's dig into that a little. I live in Canada, and our ecological footprint in 2007, that was published in 2010, was 7.01, meaning that to provide what we consume every year, we need 7.01 global hectares per person. But we live in a huge country, and our biocapacity was actually 14.92 global hectares per person. So if we do the math, the difference was 7.91, which means that technically we are an ecological creditor country. Does that mean that it's okay to consume as much as we do? Well, not really. Because if the whole world lived like us, we would need more than four planets to produce the resources we use and to absorb the waste. Because not every nation has so much land, such huge forests, and so many other natural resources. The United States has a footprint of 8 and a biocapacity of 3.87, so the difference is minus 4.13. So they are a big ecological debtor country. This is actually the case of most developed countries. Among the smaller footprints is the Democratic Republic of the Congo with 0.75. Although it's not an economically rich country at all, it has a biocapacity of 2.76. So you see that it's also an ecological creditor country with a difference of 2.01. The Global Footprint Network published the footprint in low, middle, and high income countries between 1961 and 2008. This is the world's average biocapacity. What do you notice? Yeah, it is systematically decreasing. So basically, the story reads, the wealthier people are, the bigger the footprint. So when we can afford it, it's hard to resist, I guess. And this is also confirmed by the fact that 17% of the world population consumes 80% of the world's resources. So the main problem is not the absolute lack of resources, it's the fact that our global consumption is extremely uneven and inefficient. So these were footprints for nations, but you can also measure the ecological footprint of an individual, a city, a business, or all of humanity to assess our pressure on the planet. So I calculated my own ecological footprint on the Global Footprint Network website, and it is about 5.5. So why is it significantly less than Canada's footprint of 7? Well, mostly thanks to my lifestyle. I rarely eat meat, I drive very little, I live in a highly energy efficient house, etc. So you can go and calculate your own personal footprint if you like. I included the link in the description below. So the ecological footprint is a really useful way of understanding our relationship to the planet and how the ways in which we live impact our ability to survive and thrive as a race over time. So try it, you may find it interesting. As usual, here are the key points to keep in mind. Humanity uses more resources than the Earth provides. The main problem is not the absolute lack of resources, it's the fact that our global consumption is unevenly distributed, that it favors only a few, and that it's also extremely inefficient. And the ecological footprint is a great tool to assess the pressure that we put on the planet. Basically, it helps us keep the big picture in mind and not get lost in the details. So in the next video, we'll use this ecological footprint combined with a few other things to create a powerful metaphor that describes... Takk. Jeg vil også snakke litt kjapt om biodiversitet og tap av biodiversitet. Antall ville pattedyr i løpet av de siste 40 årene er halvert. Over 90% av verdens pattedyr er husdyr. Mest av alt er kyr og gris. Vi er inne i den sjette masseutryddelsen. Det er aldri
skjedd så fort tidligere, den masseutryddelsen som vi er inne i i dag. Men hvorfor er tap av biodiversitet et problem? Utover at unike satellitter blir tapt for alltid. Jo, for når vi mister en art, og flere arter, så hindrer vi naturen i å fullføre sine sykluser. For det kan gjerne et godt eksempel, et kjent eksempel, er for eksempel en bie. I stedet forsvinner, så er plantene, den er avhengig av, er plantene som er avhengig av den til å forplante seg videre. Vil også slite med å føre genene sine videre til neste generasjon, og vil det, så vil de jo kanskje dø ut. Og så er det kanskje et spesielt dyr som spiser den spesielle blomsten, så vil den slite med å finne mat. Så det blir å stykke opp den naturlige syklusen. Hovedårsaken til tap av biodiversitet, det er klart habitatødeleggelse og tap av habitat, som er slått sammen. Det vil si bygge en vei, hogge ned en skog for å dyrke soya, etc. Og den neste største årsaken, det er overutnyttelse, altså overfiske, den type ting. Vi har 9 planetary boundaries, der de 4 største er biodiversitet. De 4 som er mest akutt å få fiksa, er biodiversitet. Det er biochemical flows, altså nitrogen og fosfor. Det er endring av bruk av landareal, og det er klimaendringer. Den der blir større og større og større, jo mer vi slipper ut. Jeg har ikke tid til å gå nærmere inn på det her, men sjekk gjerne det der ut. Jeg har heller ikke tid til å snakke om det her, ser jeg. Jeg kan skippe litt fort igjennom. Sosial bærekraft, det går ut på at vi må identifisere våre behov aller først. Ikke snakke om forskjellige ting og tang vi trenger. Vi må fokusere på hva er våre behov, og så diskutere metodikken for å dekke de behovene. Jeg vil anbefale denne boka her. Jeg har ikke lest den, men det kommer til å gjøre. Den ligger gratis ut på nett. Human Scale Development, ikke Development. takk for meg. Ja. Tusen takk til Øystein for et veldig spennende innlegg, spennende videoer og veldig viktig tema. Da vil jeg bare si velkommen med en gang til professor Jon Olaf Olavsen fra NTNU, som skal snakke om fiskeoppdrett, og det blir i lyset av det overordnede temaet her i kveld, som er hva er egentlig bærekraft, hva skal til for å gjøre industri bærekraftig. Ja. Skal jeg legge over det? Ok, så er jeg godt i gang, ser jeg. Ja. Ja, takk for invitasjonen. Det var artig å bli invitert til Bergen for å snakke litt om det. Det var interessant tema, synes jeg, så det var artig å komme. Ja, Handelshøyskolen i Trondheim, kanskje heter vi NTNU Handelshøyskolen snart, så det visst nok skiftet navn. Ok. Jeg skal snakke litt om bærekraftig utvikling jeg også, for at det her var jo veldig fine videoer, men for oss økonomer er det her alt for komplisert, så vi har en litt enklere måte å se det her på. Så jeg skal tenke å ta det inn først for å si hvordan vi generelt har sett på det her. Jeg så jo temaet var bærekraft og industri, så jeg skal snakke litt om oppdrettsnæringen, mer som et eksempel. Fordi at mye av det her er egentlig generelt og kunne gjeldt enhver næring, egentlig. Litt om, dere kjenner jo sikkert til suksesshistorien oppdrett, men også går jeg ut fra en del av de utfordringene som næringen strir med. Snakk litt om det. Skal snakke litt om hva vi kan gjøre med de her utfordringene, eller hva vi gjør, hva de gjør. Og
hvordan vi kan eventuelt få det her til å bli litt mer bærekraftig. Riksrevisjonen har jo allerede fastslått over de, ja, 2011 var det, at oppdrett ikke var bærekraftig. Ok, bærekraftig utvikling. For en økonom så handler det her da om to typer av kapital, nemlig naturkapital, miljø- og naturressursene, og realkapital. Det er egentlig, vi kan tenke på det som alt annet egentlig, veldig enkelt. Altså naturkapital og realkapital, bygninger, utstyr, skoler, alt mulig. Så allerede en, ja, det var 12 år før Brundtland-rapporten, så var det da en miljø- og ressursøkonom som kom med Hartvig-regelen i det mest anerkjente tidsskriftet for økonomer, American Economic Review. I hvert fall ble det kjent som Hartvig-regelen. Han snakket om at denne dagens generasjon har fått en gave, naturkapital og realkapital, og lansert da, eller det har vært tolket som bærekraftig utvikling, dersom summen av naturkapital og realkapital som overlates til kommende generasjon er uforandret. Og nå er det sikkert noen som reagerer kraftig allerede, for det her høres jo kanskje ikke helt bra ut. Men det er da, det er da blitt kjent som svak bærekraft. Implikasjonen, sant, av det her er at dersom vi ødelegger naturressurser, så er det ikke så farlig så lenge vi investerer det her i noe som gjør at totalkapitalen ikke går ned. Sant? Vi kan bruke fisken, la oss si nå at vi utrydder torsken, kysttorsken, men vi investerer i, ja, oppdrett for eksempel, eller vi investerer i noe helt annet. Det trenger jo da ikke å være i en matressurs, sant? Det kan være i, trenger ikke være i naturkapital engang, det kan bare være i enhver kapital. Og da skjønner dere at en kritisk forutsetning for at det her, altså om vi bygger skoler for kysttorsken, så er det dårlig med substitusjonsmuligheter. Vi kan ikke spise skoler, vi kan ikke spise sko, vi kan spise sei i stedet, kanskje. Så det er, ta det som det, det er begrepet svak bærekraft. Og svak indikerer at det kanskje ikke er helt godt, sant? Så har vi to andre definisjoner av bærekraft. Jeg er enig i at vi skal sikre at verdien av naturkapital ikke går ned. Så nå er ikke summen av naturkapital og realkapital som er viktig lenger. Da er det at den aggregerte verdien av naturkapital holder seg konstant. Det betyr, om vi kan erstatte sei med torsk, så lenge verdien er samme, så er vi fornøyd. Det kaller vi sterk bærekraft. Så er det en litt mer krunglått, kanskje, men jeg tipper dere liker den bedre. Det er det vi kaller miljømessig bærekraft, når vi skal sikre at den fysiske strømmen av tjenester fra hvert, altså hver individuelle naturressurs opprettholdes. Sant? Da går det ikke å utrydde kysttorsken lenger, for da har vi ikke mulighet til å ha samme torskefangst neste år. Så da er vi på, mer på artsnivå. Og det kaller man da miljømessig bærekraft innenfor miljø- og ressursøkonomien. Så det her er altså sånn miljø- og ressursøkonomer har sett på det her tradisjonelt. Da tenkte jeg å snakke litt om oppdrettsnæringen som et eksempel på, ja, både hva som skjer og hvorfor det skjer og hva som kan gjøres med det. Dere kjenner sikkert historien. Kjempesuksess, sant, fra de første bønderne, egentlig kystbønderne, startet på 70-tallet. Fant ut at nå lager vi, hvorfor ikke lage fjøs av sjøen også? Og satt ut litt laks og begynte med nærmest noen garn. I den tiden så var det, ja, hvis vi snakker utslipp i dag, altså rømming og sånn, så er det ingenting mot den tiden der.
70-80-tallet, på 70-tallet fikk de erstatning når det rømt fisk, så det var liksom ikke så farlig heller. Nå da, ca. 5000 arbeidsplasser, det regnet i årsverk. SSB opererer med 1000 timeverk, da var de 6007. Men selv late professorer arbeider mer enn 1000 timer, så ja. Ca. 1% av BNP, dere vil nok, hvis dere følger med litt, hvis dere hører på oppdrettsnæringen og hører på politikerne, så høres det ut som det er veldig mye mer. Det er 2014-tall som jeg har beregnet. Så hvis vi skal leve av det her, så blir vi ikke spesielt rik i hvert fall. Det er jo her som er den nye oljen, sant? Og selv med en femdobling så vil det faktisk bli ganske knapt. Så kan snakke man mye om ringvirkninger, jeg skal ikke si noe mye om det, men det er klart at her er det veldig stor interesse i å snakke om veldig store ringvirkninger. Nå så jeg Sandberg sa at det var hver arbeidsplass skapt 6-7 ekstra arbeidsplasser. Jeg tar det med en klippe salt. De her ringvirkningene er, ja, det er selvfølgelig noen ringvirkninger, men skal vi regne som bidrag til BNP, så er det kun det som gir ekstraverdi som aldri ville ha vært der selv. En del av de her sjåførene for eksempel ville ha kjørt på noe annet. Andre ting er at sjåfører og ja, da er forurensning og sånne ting. Og da kommer jeg inn på det som ikke er med. Negative ringvirkninger er aldri med i det her analysen. Eksternaliteter, utfordringene, de er aldri med. Så skal man regne positive ringvirkninger, så må man nok dessverre også ta med de negative. Litt mer om suksessen. Se på det her. Det er ganske utrolig hvis dere ser på produksjonsøkninger fra 300 000 tonn da, i 1997 til nå nesten 20 år senere, 1,3 million tusen tonn da, sant? I 2015. Riktig nok foreløpig tall, men det havner nok ganske der. Se på... Ja, men da... Du kjenner at på Malmstein er det masse oppdrett. Men også er det noen planter som stilles for lyraleier, så de sier. Der har vi ikke fått lov å sette oppdrett. Men jeg vet at i Skånevikfjorden har vi tenkt å lage en lyraleier om til oppdrett. For de sier det blir mye bedre. Ja. Det skal ikke jeg si mot deg på, men sånn er det selvfølgelig at vi vet jo om det er spesielt på kysttorsken nå, at det er rekefelt forsvinn, kysttorsk er det spørsmål om, men vi kan ta det når vi kommer til utfordringer. Se på førstehåndsverdien, altså salgsverdien av laksen, økt fra ca. 7000 milliarder til 44 milliarder kroner, fra 7 til 4 på en 20-årsperiode. Så her er jo, hadde vi dratt den lenger, så hadde det sett enda bedre ut, for det var jo veldig lavt i starten her. Sant? Så her er suksesshistorien. Så er det noen utfordringer. Og det er flere enn det her også, for eksempel fôr. Det har ikke jeg tatt med. Det vi kaller eksternaliteter vi økonomer, da, altså negative miljøvirkninger i herre tilfellet. Da. Rømming, det er egentlig det jeg har forsket mest på selv, effekten av det. Men jeg skal ikke si så mye mer om det nå, men altså, det er en genetisk påvirkning på villaksen, det er ingen tvil om. I 31 av 125 bestandene undersøkt i seneste fjor, da, fant man at det var store genetiske påvirkninger i laksestammen. Så det er ganske alvorlig. Og av de 125 bestandene man undersøkte, så var det litt over en tredjedel bare, der det ikke fantes spor av oppdrettslaks. Det er så store genetiske påvirkninger i en fjerdedel av dem. Så har vi lakselus, som har vært ganske aktuelt de siste årene. Det er problem for villaksmolten på tur ut i havet først og fremst, og også problem for sjøretten fordi den er da i elva hele året.
nei, i fjorden hele året, så den drar ikke ut, sant, til Færøyene, og dermed så går den i lusa, kan du si, lusesuppa hele året. Og så et siste stort problem, tror jeg, det med avfall, så kanskje kalt avløp eller slam. Det er så beregnet at det tilsvarende kloak fra ca. 20 millioner mennesker som slippes ut til det fôr, det skit, det forskjellig, som da slippes rett i sjøen. Så det er ganske, det er når det gjelder næringssalt da, tilsvarende. Sant? Hvis du ser på fosfor, som var nevnt her rett før jeg gikk på her, sant? Hvis du ser hva som kommer fra i 1990 og frem til 2014, her er fosforutslippet fra oppdrettsnæringen. Og her ser vi industrien, det ligger ganske lavt. Vi ser bakgrunnsavrenninger, ganske kommunalt avløp, legg merke til den, den ligger oppå her. Så det er fra alle oss. Så her, hvis vi får en femdobling her, så blir det mye fosfor. Kanskje ikke det verste problemet med fosfor, men nitrogen, det er det, det vet vi fører til algeoppblomstring, sant? Og her ser vi igjen, her er det oppdrettsindustrien som, ja, det er helt naturlig, det er i takt med produksjonsøkningen, sant? Bakgrunnsavrenning ligger fortsatt over, men hvis dere fortsetter, så gjør ikke den det så lenge. Og vi ser industrien ligger ganske lavt her. Det er under en tiendedel faktisk, og vi har da ja, kommunalt avløp, sant? Legg merke til kommunalt avløp i forhold til oppdrettsnæringen. Fordi at hvis vi ser på avfallsbehandlingen av kloakk i kommunale anlegg i Norge, 2014 så var det altså det året vi hadde på siste året her, så var det på 6,9 milliarder, der skal det være selvkostprinsipp, så det er ca. 1600 per innbygger i årsgebyr på avløp. Norsk industri samme, sant, det lager jo med en tiendedel av utslippene, og har da avløpsbehandling på 2,6 milliarder i 2014. Og hvorfor godtar de det, at prosessindustri på land ikke kan slippe ut noe som helst i sjøen, sant? Det er kjent det, men oppdrettsnæringen får slippe ut. Lusemidler, det har dere sikkert fått med, det er spesielt den her det har vært debatt om nå, da, for dere ser den enorme økningen. Og, ja, det vises det dårligere kilo generelt. De ligger jo ganske høyt, 6 tonn nesten av denne diflubenzuron. Og teflubenzuron på 2500. Mens se på det her, her er en tonn hydrogenperoksid fra 2009, nesten ingenting, hydrogenperoksid, opp til 43 000 tonn. Så samme hvor ufarlig det eventuelt er, så er det enorme mengder. Ja, og her vet vi det her, spesielt her er teflu og diflubenzuronene, og dem er jo, det er sånn som ikke er bra, det finnes. Selv 240 dager etter lusebehandling så finner man spor i børstemark, for eksempel. Spesielt i børstemark, da. Og i reker og krabber og så videre. Opp til 1000 meter bort fra anleggene finner man også de her sporene. Så det er potensielt ikke bra, som vi sier. Lusemidler. Generelle problemer og resistens, jeg må nesten fortelle, i 2004 eller 2005, tror jeg, så var jeg på en villakskonferanse på Hell, på Stjørdal. Og da ble det sagt at det var liksom rømming som var store problemer vi snakket om. Og da ble det sagt fra næringen at det er ikke noe problem, vi skal løse rømmingsproblemet akkurat på samme måte som vi løste luseproblemet på 90-tallet. Og shit, i lys av hva som skjedde, for da gikk jo allerede ryktene om at det egentlig så var den lusa resistent, sånn at hvis det kom tilbake nå, så hadde vi et alvorlig problem. Og det skjedde jo. Så er det et problem for skalldyr, selvfølgelig.
Reker, det jo, hvis en tar lakselusa, hvorfor skulle en ikke ta rekeskallene? Det er noe jeg ikke er ekspert på det, men det høres logisk ut. Hydrogenperoksid, det har vært dumpet 43 000 tonn av i 2015, så det er da, ja, det er i hvert fall ikke bra for de, ja, det døde 126 000 laks i mars i år i en sånn behandling. Fordi at de blir forbrent av, hvis det er litt feilbehandling. 26 minutter, 126 000 laks. Og det her drar jo selvfølgelig opp kostnadene, og det er for en økonom så er det som er interessant. Vi bryr oss ikke om mer artene, men kostnadene, de er viktige. Se på kostnadene her fra 1995, da var de ca. 28 kroner per kilo laks man produsert. Så gikk det sånn som det skal gjøre en effektiv industri, så i 2005 var jeg ned i 16, det er det laveste vi har vært. Og nå ser vi opp i, 2015, så er vi opp i 26 nesten igjen. Så det her burde ringe noen varselbjeller. Og hvis vi ser hva som har økt, så er det da annen driftskostnad, det har da økt med 225%. Altså nesten 3,5 ganger. Og her ligger da det her miljø- og vedlikeholdskostnadene, som er, ja, og helsekostnadene, som er mye lusepenger da. Annet er at i fôret nå så er det også noe som, behandler lus, da kan jeg si. Så en del av den kostnadsøkningen her også er lus. Så 5 milliarder i året nå, 2015, det er lusekostnaden, sier man. Hva gjør vi med det? Hva så? All industriproduksjon gir jo avtrykk, sant? Mat må vi ha, verden må ha mat. Ja, enda bedre for en økonom. Penger må vi ha, nå må vi leve av. Jeg har så vidt vært inn på det, at jeg er ikke sikker på om det er vi skal leve av, men selvfølgelig, oppdrett vil være en del av det. Hvordan løser vi sånne problemer? Jo, to hovedmåter å løse sånne problemer på, som i hvert fall i dag. Vi kan flikke på dagens metode, eller dagens teknologi. Ja. Og det har man gjort i egentlig 40 år nå. Sikrer merder, bedre rutiner, nye lusemidler, leppefisk, ja, og så videre. Eller ny produksjonsmetode. Kanskje prøve noe nytt. Lukka anlegg, det er næringen ganske skeptisk til. Det gir økte produksjonskostnader. Det vil si, nå har de produsert 31 kroner, og da er vi faktisk under salgsprisen på laks forrige år. Og vi ser at de kostnadene går ned, mens åpne merder går, der går kostnadene opp. Sånn at jeg tror i hvert fall at de kommer til å komme så langt ned at det her blir det nye. Og det er man åpen på, at denne produksjonsteknologien, hvis det nå blir gode lukket anlegg, hvorfor skal den produseres i Norge da? Da blir det jo like lett å produsere den i andre land. Så det er antagelig ikke næringen så interessert i. Det kan det virke som da. Men selvfølgelig, å flikke på det vi har, det er desidert det billigste vi kan gjøre på kort sikt. Endre rutiner, unngå at sånn båter kjører inn i og så videre, som er en av de hyppigste rømmingsårsakene, for eksempel. Så er da metode 2, nye produksjonsmetoder. Ja, havmæra, det er liksom en av de hotte tingene man satser på nå. Det er egentlig ikke så veldig ny metode, men det er en nytt produksjonssted. Og kanskje litt sikrere merder, gitt at den skal ut i havdypet. Løser antagelig kanskje luseproblemet. Litt skeptisk om det løser rømmingsproblemet. Jeg ser for meg sånne 30-årsstormer, og at de anleggene der som skal bli gigantisk stor, hvis det først går gærlig, så går det skikkelig gærlig. Avfallsproblemet eller avløpsproblemet, ja, delvis får det i hvert fall ut av fjordene våre
Not in my backyard, det en sånn, bare bygg høyere pipe, så går det bra. Lukka anlegg da. Jeg har ikke noe fasit på om det er fremtiden, men jeg ser for meg at det kanskje løser en del problemer da. Løser problemet? Ja, helt klart vil jeg si, selv om det åpenbart ikke er bombesikkert. Rømmingsproblemet er i hvert fall sikrere, tror jeg, eller lukka anlegg, det er man sikker på. Avfallsproblem? Ja, potensielt kan man samle opp, sant, og få det her på land og kanskje få brukt det til noe til og med. Så vi lukker anlegg på land, og det der jeg snakket om at nå er produksjonskostnaden ifølge Nofima ned i 31 kroner per kilo. Så det går rette veien. Da løser man selvfølgelig både luseproblem, rømmingsproblem og også avfallsproblemet. Man betaler kommunal avgift der også. Eller kan bruke den som en ressurs, sant? Det kan være noen ressurs, det er mye fôr som ikke er fordøyd, og så videre. Hvordan får vi det til da? Vi kan la næringen ordne opp selv, eller vi kan få myndighetene til å regulere næringen. Det er noen grunner generelt til at en industri ikke ordner opp selv. Bærekraft, fordi de er kjent med det, da har de selvfølgelig en mulighet til å ordne opp selv. Her kunne det være for å unngå chilenske tilstander. Det har kollapset nå for andre gang. Og da er det litt sånn spørsmål om kort sikt versus lang sikt. På lang sikt kjent med det, kort sikt kanskje ikke, og da er det vanskelig å få til. De har noen aksjonærer som står i veien, kanskje. Bærekraftig fordi markedet er villig til å betale for det? Ja. Det kan også skje. Hvis vi tar chilensk laks versus norsk laks, er chilenske mye billigere på amerikanske markedet. Likevel har det switchet, flere store kjeder som har switchet over på norsk laks. Hvorfor det? Jo, fordi at det er så mye antibiotika enn chilenske. Underliggende problem er at næringen har da få eller ingen, jeg sier så sterkt, insentiver til å ta hensyn til hvordan de påvirker andre næringsinteresser interesser i samfunnet. Fordi at aksjonærene ønsker avkastning, det skal de gjøre, og aksjonærer er ofte kortsiktig. Hvis myndighetene regulerer næringen, da, går det fort på slutten her, men nok henger vel med. Myndighetene har etter mitt skjønn ansvar for at næringen tenker bærekraftig. De skal tenke lang sikt, sant? Neste generasjon, det har med bærekraft å gjøre. Og også sørg for at andre interesser i samfunnet ikke blir skadelidende. For eksempel villaks, kysttorsk, rekefiskere, og så videre. Og da mener jeg at det vi gjør innenfor miljø- og ressursøkonomien er å si at næringen må betale det produksjonen koster. Det vil si også det den koster for andre næringer og samfunnsinteresser. Da tror jeg i hvert fall at dagens produksjonsmetode blir så dyr at næringen selv vil velge lukket anlegg. Eller redusere produksjon, som jeg foreslår i vår, for å få brukt med luseproblemet. Eller andre løsninger. Og jeg gjentar det jeg har sagt før. Når diagnosen er at næringen har voksesmerter, åpenbart. Se på lusetallene, sant? Da må vi ikke foreskrive ytterligere vekst som eneste medisin. Og da hadde jeg 9 sekunder igjen, så da har jeg tid til spørsmålet. Da ble jeg tatt med. Laks i Skånevik. Det var haugavis med laks som daua. Har de da problemet nå? I Skånevik? Jeg kjenner ikke detaljene der, så det kan ikke jeg si. Ja, er det noen ganger at de må skrote mye laks? Ja, det skjer stadig vekk. For eksempel, som jeg sa nå, i mars i år, 126 000 laks som bare død i lusebehandling. For eksempel, det er ganske mye i ett anlegg. Så det svinnet der er ganske høyt, men det snakkes det heldigvis ikke så mye om. Hva med liksom
Ja, da tar vi ett til, så blir det mer tid til spørsmål på slutten. Ja. Nei, jeg bare lurte på med tanke på for eksempel fosfor da, om det er steder der de har liksom gått sammen med folk som forsker på å ta opp fosforet og bruke det på nytt. Liksom om du har noen sånne eksempler på der det er liksom gjort miljøtiltak som du tror på da, som kan bli liksom en ekstra del av oppdrettsnæringen som kan styrkes. Ja, det er jo fosfor, altså, ikke jeg skjønner, ganske viktig, fordi at de sier verden helt på går tom for fosfor, ikke jeg vet. Så det er absolutt, det tror jeg er en av de viktigste årsakene til at mange ser på det her med avfall kanskje som en ressurs, sant? Og ikke bare som et problem, men da er du nødt til å få det over i lukket anlegg, for når du først slipper det ned på havbunnen, så er det vanskelig å få tak i det igjen. Det er også litt med hvor man legger de her anleggene. Man legger dem på strømutsatte plasser for å få spredd, ja, spredde ting utover. Sånn at uten lukket anlegg så tror jeg det er vanskelig å få samlet opp. Men det er prøvd mye. Det er prøvd blåskjell skal, for å vekse under de anleggene og litt forskjellig. Så, men jeg tror ikke det er noe sånn kjempeløsning på lang sikt, for det er for mye rart som dumpes opp i sjøen. Ja. Ja, da tar jeg flere spørsmål, eller du, jeg tar flere spørsmål i siste del av programmet, som blir en liten sånn Q&A-diskusjon med panelet og en som kommer på Skype senere. Så da vil jeg egentlig bare si til de som følger oss på YouTube og dere her at vi tar en 10-minutters pause. Så kommer vi tilbake. Ja, kan legge på 5 minutter da, sånn at vi kommer tilbake igjen 8:30. Og da er det Hans Torstein Kleivdal, som er forskningsleder på Uni Research, og førsteamanuensis på UiB, som skal ha et spennende innlegg for oss. Ja, så kan dere kjøpe mat og drikke, som nevnt i sted der inne.
Og da, velkommen til alle våre seere på YouTube og til dere her inne igjen. Da setter vi rett i gang med innlegg fra Hans Torstein Kleivedal, som står her, som er forskningsleder ved Uni Research og første amanuensis på UiB. Han kommer til å introdusere dette. Ja, han kommer til å ha litt sånn bredere fokus, men han kommer også til å snakke mest om pilotprosjektet på Mongstad, som dreier seg om å dyrke frem mikroalger gjennom fangst av CO2. Ja, takk for det, og takk for invitasjonen til å komme her i kveld. Jeg er forsker, jeg har en forskerbakgrunn, og prøver å ta steget ut av den rollen av og til. Fordi forskere, som forsker, så er det veldig greit å bare se på sitt eget felt, og det kan en veldig godt. Og så hvis det blir for mye utenfra, så kompliserer det, så blir det litt rotete. Så derfor så prøver jeg å ta stadig steg utenfor forskerrollen. Og derfor så vil jeg snakke litt om temaet som var utvikling av grønn industri, ikke bare om det prosjektet som jeg har jobbet mye med det siste. Nei. Ja. Ok, så ja, jeg skal snakke litt om prosjektet som går på å utvikle mikroalger, altså planteplankton, som en ny bioressurs. Jeg har min hovedstilling, det er ved Uni Research, som forskningsdirektør der. På avdeling for miljø så har jeg en bistilling ved Universitetet i Bergen på Institutt for biologi, og så er jeg prosjektleder for dette prosjektet. Så jeg skal si litt om Uni Research, som dere kanskje ikke kjenner så godt. Litt om utvikling av bioøkonomien eller den grønne industrien. Det å begynne å se på hvordan kan en begynne å utvikle nye verdikjeder med utgangspunkt i kunnskap og forskning til markeder som kanskje ikke er der enda. Litt om mikroalger, også litt om den nasjonale algepiloten som vi har etablert der. Så Uni Research, vi er et forskningsselskap. Vi er eid av Universitetet i Bergen som deres strategi for å ta forskning ut i anvendelse. Cirka 400 ansatte, fordelt på 6 avdelinger innenfor disse fagområdene. Jeg har en bakgrunn med bioteknologi, det er min bakgrunn, og har nå ansvaret for miljø, som også omfatter 5 forskningsgrupper. Det er laboratorium for ferskvannsøkologi og innlandsfisk. Det er en gruppe som jobber med marin miljøovervåkning. Blant annet så ser de under oppdrettsanleggene som ble snakket om i forrige innlegg. Integrert havbruksbiologi er en gruppe som ser på blant annet lukkede anlegg. Vi har en gruppe på molekylær økologi som ser på økosystemdynamikk, også bioteknologi. Og siden vi er nå her i Bergen, så er nå dette tross alt et husdyr vi må forholde oss til. Og da er jo det beste stedet å være. I Bergen så har vi samlet ganske stor forskningsaktivitet rundt akvakultur, men også selvfølgelig generelt det marine. I Bergen så jobber vi veldig mye tett sammen med Universitetet i Bergen, som er vår tetteste forskningspartner. Og det ene aspektet vi jobber med, det er dette med ansvarlig forvaltning av miljø. Forskningsgruppene våre, LFI, de jobber med å kartlegge oppdrettsanleggenes eller oppdrettsnæringens påvirkning på villaksstammer, blant annet kartlegger lakseruter, teller laks i elvene, tilpasser for bedre gyteområder og så videre, og jobber også mye med lakselusproblematikk, en del av det overvåkningsprogrammet. Så har vi en gruppe som ser på, som sagt,
tilstand i de marine økosystem. De har tatt prøver fra nesten 200 stasjoner jevnlig siden 1973, og vi har et unikt datamateriale hvor vi ser hvordan både fauna og også andre parametre er påvirket gjennom disse 40 årene. Veldig spennende å se i forhold til ikke bare oppdrettsindustrien, men også andre effekter. Og så ser vi også på økosystemdynamikk. Men samtidig med denne forståelsen og den bakgrunnen, så har vi også et godt grunnlag for å se på hvordan kan vi utvikle nye næringer på bakgrunn av den kunnskapen vi har. Så vi tar det steget videre og ser også på hvordan kan dette danne grunnlag for en bærekraftig verdiskapning. Da jobber vi med SFI-en til Nofima på lukkede anlegg og ser på om vi kan bidra til å løse noen av de problemene som ble pekt på i forrige innlegg. Og så jobber vi med bioteknologi innenfor nye næringer, bruk av restråstoff, bruk av nye lavtrofiske ressurser. Og så kommer forskeren tilbake, og da må vi få lov å ta det store steget tilbake. Og det blir nevnt om global biokapasitet og så videre. I det vi gjør og alt vi gjør, så er det jo på en måte denne balansen her. Mer energi, mer mat, mer helse, uten at det går på bekostning av miljø og klima i så stor grad. Det vil si, all produksjon av mat og energi, det går jo på bekostning av dette. Det har et miljøavtrykk, og det må en på en måte også akseptere. Men en kan gjøre det på en dårlig måte eller på en god måte. Likevel så er det som det mest, den største utfordringen, likevel, det er å kunne opprettholde en industriell produksjon, og ikke bare opprettholde den, men øke den i takt med befolkningstallet. Og det kan en gjøre gjennom muliggjørende teknologier, nye muliggjørende teknologier. OECD de peker på disse key enabling technologies. Bioteknologi etter de, IKT, nano og så videre. For at det skal være virkelig bærekraftig, så bør det være basert på fornybar energi. Enten direkte i form av strøm, solenergi, eller i form av kjemisk energi fra solen, altså planter, primærproduksjon. Tradisjonelt så har jo petrokjemisk industri vært dominerende i produksjon av en rekke produkter. Nye mulighetene innenfor bioteknologi er at en kan gjøre det samme, produsere de samme produktene med utgangspunkt i biologisk avfall eller ressurser. Alt dette kan produseres av avfallstrømmer, restråstoff, CO2 som jeg skal komme tilbake til. Så en bruker biologiske ressurser, enten celler eller enzymer eller andre ting, til å utvikle disse polymerene som trengs i produktene på høyre siden her. Så en bruker biologiske ressurser både smartere, mer effektivt og mer bærekraftig. Og så bruker en naturens verktøy. EU og Horizon 2020 de ser på dette som et viktig forskningsområde for å utvikle sirkulærøkonomien. Og industriell symbiose, hvor avfallstrømmer fra en industri er innsatsfaktor i den neste. Kallenborg, jeg vet ikke om noen kjenner til det, Kallenborgs Symbiosis Center er veldig langt frem på dette her. Det er et industriområde i Danmark som har utviklet seg på denne måten siden 60-tallet. Veldig interessant eksempel. Bioøkonomien den er helt sentral i grønn omstilling, og bioteknologi er et av de viktigste verktøyene i bioøkonomien for å kunne bruke, som sagt, using better what we already use, og using well what we don't use yet. Og da går en og selvfølgelig her i Norge og ser på det marine. I morgen så legges regjeringens nye bioøkonomistrategi til lanseres den.
Og der forventer vi også at det vil bli pekt på en del områder som Norge skal styrke seg på og fokusere mer av sin forskning og utviklingskraft mot. Så er det mat da. Matvareproduksjon er jo det som setter størst fotavtrykk, øko-footprint på jorden. Og i den forbindelse så er det noe sånn at vi tar bare ut 2% av den maten som blir produsert, den kommer fra havet. Og det, vi kan se Norge isolert sett, og vi kan se på denne her, vi kan øke lakseproduksjonen 5 ganger isolert sett, men globalt så må vi være med og tenke globalt og utvikle havbruk og akvakultur i en mer bærekraftig retning. Det produseres mer hva skal vi si, farmed fish og sjømat enn det blir fangstet nå. Dette er fra 2011, men nå er det altså passert. Og da er det ikke bare fisk, det er også tang og tare og alle mulige trofiske nivåer opp. Så ja, det er kanskje mulig å øke den marine verdiskapningen i Norge 5-6 ganger, men ikke til enhver pris, som det ble påpekt i forrige innlegg, og det må gjøres bærekraftig. For det økofotavtrykket på matproduksjon, det er svært stort. Nå er dette kanskje et dårlig bilde. Det er tilapia-produksjonen i Filippinene som lider av eutrofiering. Men likevel, det er dette som er vår utfordring. Hvordan kan vi guide oppdrettsindustrien, som er en god historie, ikke sant? Det er en god historie, men vi må lose den i en riktig vei, sånn at den blir mer bærekraftig, og den ikke setter så store avtrykk som den gjør nå. Det er selvfølgelig miljøavtrykket som er problematisk. Det er effektene på villaks, og også ikke bare villaks, men også bunnfauna under produksjonsområdene nå. Og det er fôr. Hva skal laksen spise når vi skal øke produksjonen 5-6 ganger? Den kan ikke fortsette å spise ansjoveter fra Chile og Peru. Den kan ikke fortsette å spise soya og raps. Vi må gå over på bioressurser som ikke konkurrerer med matvareproduksjon. Alle disse problemstillingene jobber vi med. Nå skal jeg prøve å fokusere litt her. Det er behov altså for nye fôrressurser. Fiskeolje, det er en med omega-3-fettsyre, det er en viktig komponent i fôret til laks. Men det er selvfølgelig fiskeolje som er fangstet. Og hvis vi ser på denne her gule linjen her, så er det bare en fra de siste 10 årene, 20 årene, så er det en begrenset mengde fiskeolje som er tilgjengelig for havbruksnæringen å bruke inn i fôret sitt. Og fiskemel og fiskeolje begynner nå å bli brukt i andre produksjonslinjer, og det er en større konkurranse rundt det. Så oppdrettsnæringen kan ikke vokse 5-6 ganger per år, for den har ikke den fiskeoljen som skal til for å gjøre det. De begynner nå å se på andre områder, andre ressurser, og alger, mikroalger, planteplankton, det er en av de beste kandidatene. Det er de som er primærprodusent av all omega-3 i havet, så i stedet for å fiske fisk for å dytte det inn i laksen, på grunn av EPA og DHA, altså virkestoffene i omega-3-fettsyrene, så kan en ta det direkte fra det laveste trofiske nivået og få en mer effektiv energiutnyttelse. Da unngår en det økologiske presset på næringskjeden, og en får et bedre avtrykk på denne laksen her oppe.
Det planteplankton vi snakker om, altså, det lever ved det fotosyntese i havet. De har en enorm produktivitet i forhold til planter og gress. Planter og gress, de skal ha en stamme, de skal ha røtter, de skal ha blader, de skal ha strukturer. Dette her er egentlig en liten blob som tar alt sammen rett inn i gjennom cellemembranen og kan produsere alt karbonet den får inn. Den går rett inn i enten som protein, olje eller karbohydrat. Så hele algen er en næringsrik pakke som vi kan bruke direkte inn som en komponent i fiskefôr. Så ikke bare omega-3-fettsyrer, men også protein, som likevel næringen nå bruker. Nå bruker de mye soya som kilde der. Og så er dette her da, denne muligheten med at vi har avfallstrømmer fra Mongstad, og vi begynte for 4-5 år siden å se på denne muligheten her. Vi har CO2, vi har mikroalger. Ok, vi har kanskje ikke så mye sol her i Norge, men vi skal være med å utvikle denne næringskjeden her. Fordi at det her behovet er, det her ekspertene er, det er de som kan gi negative feedback loops, og vi kan samspille med for å utvikle det. Så skal vi nå endelig se hvor denne produksjonskjeden eventuelt skal ligge, hvor denne best skal ligge. Det har ikke bare med sol å gjøre, det har også med logistikkjeder og så videre. Og så har vi en ting til. Dagens lakseproduksjon, den produserer alt dette avfallet som ble nevnt forrige prestasjon. Og ved en lukkede anlegg så er det også mulighet til å fide tilbake igjen og bruke som næring. Så da kan vi få til en sirkulær økonomi av det. Så vi har sett på dette i et prosjekt som heter ProAlge. Vi så på hva må til for å utvikle denne ressursen. Det er en uutnyttet ressurs. Vi kan ikke dyrke den i havet, vi må ta den på land, og vi må produsere den mer konsentrert og effektivt. Utfordringen er det at produksjonskostnaden per nå, den er dyr, og volumene er små, og vi må komme fra dette volumet her, som i dag brukes alger veldig mye til kosmetikk og kosttilskudd. Vi må ned her i 1-5 euro per kilo. Og det er selvfølgelig en utfordring, og en må se på det på flere måter. Vi ser på det på biologisk forbedring, det vil si at vi må finne alger som produserer omega-3 med mer effektivitet. Der henter vi prøver opp fra iskanten, fordi omega-3-fettsyrer i cellemembranen på disse algene her, den bidrar til å holde membranen plastisk, selv når det er veldig kaldt. Sånn at vi henter flere tusen prøver her, screener de gjennom en pipeline, som vi kaller det, så får vi ut et par gode kandidater som vi etter hvert oppskalerer. Og så dyrker vi det i sånne systemer hvor vi fyller på sjøvann. Det er glass eller plastrør som en har lysgjennomtrengelig. Og med et lite inokulum så blir dette her en tett suppe etter en tid som en kan høste. Fjerne vannet og håndtere dette råstoffet. Så kan en tappe for eksempel 3/4 og høste det, og så bruker en den siste fjerdedelen som inokulum til neste produksjon. Ja, jeg ser på tiden at jeg skal speede litt på. Vi ser altså på dette som mulighet for å bruke hele algen, og det er litt forskjellig fra både bruk av fiskeolje og andre oljer inni dette her, for der må de bruke energi på å ekstrahere oljen ut av råvaren, og så dytte det inn i algen igjen, eller inn i fôret. Her vil vi bruke hele algen. Vi hadde et prosjekt for noen år siden hvor vi samlet alle kunnskapsmiljøene i Norge rundt dette her, og de tegnet inn hvor de hadde sine kompetanser og sin kunnskap, og så tok vi med de potensielle brukerne, fôrselskapene, og så ser vi det at her er det et eller annet som mangler. Her er det et hull. Og det var da en kom opp med at det vi trenger, det er et pilotanlegg som kan koble disse to, denne kunnskapsmuligheten her med dette markedspullet.
og koble forskning med industri. Og ikke minst et anlegg som kan produsere nok biomasse til at disse får testet det ut og begynner å få tro på det. For det må være et samspill. Vi har med oss mange partnere i dette her, og Teknologisenter Mongstad, altså månelandingen, for å si det på norsk, den ligger her da på Mongstad. De har testet ut fangstteknologier, amin- og ammoniakteknologier, og dette miljøet her har en veldig sterk industriell infrastruktur. Og når en skal utvikle grønn industri, så kan en ikke, så må en ta utgangspunkt i den produksjonskapasiteten som eksisterer. Vi må prøve å spille oss inn i de eksisterende infrastrukturene og utnytte deres kapasitet og dra det heller i en ny retning. De har jo også tilgang på mye CO2 av ulike kvaliteter. Så det skal vi teste nå. Vi skal teste renset CO2, vi skal teste CO2 rett fra krekkeren på raffineriet og rett fra dette energikraftverket. Det er en rapport som kom ut for noen år siden som heter Bioverdi. Slik kan bioøkonomi bli den nye oljen. Så det er ikke bare den ene prosenten av BNP i oppdrettsnæringen som vi snakker om. Vi snakker om å utnytte bioressurser i et større perspektiv og innenfor flere områder. Dette er kunnskapsmiljøene i Norge og virkemiddelapparatet og myndighetene som satt sammen og ser hvordan kan en på en måte omsette en idé fra kunnskapsmiljøene til at det faktisk blir omsatt i stål og betong. For den veien må på en måte gjøres litt kortere. Og det er ikke sånn at en skal senke terskelen, for en kan ikke bygge anlegg i hytt og pine. Men en må få til et godt samspill. Og det er mellom universitet med anvendt forskning og forskningsinstitutt. Det er med et nettverk av inkubatormiljø. Det er små bedrifter. Det er store bedrifter. Det er et miljø som gjør det at en kan få testet ut dette her etter hvert i skala. Og så er det oppstartsselskap. Og vi etablerte et selskap som heter CO2Bio for noen år siden for å være et verktøy i å ta denne saken fram. Og CO2Bio, det ble da opprettet med eiere fra havbruksnæringen og fra universitetet og etter hvert også UniResearch. Vi klarte å få på plass finansiering til dette anlegget, og det ligger altså rett utenfor Teknologisenter Mongstad sin administrasjonsbygning. Her ligger det. Det består av et driftsbygg og et drivhus, og her er da disse reaktorene. Så vi fikk reaktorene på plass for 3 uker siden og holder på å testkjøre de. Det er også et prosessanlegg som går på rensing av sjøvann, det går på høstetanker, og det går på avfallstanker osv. Det er litt mye rør og pumpeeffekter og litt sånn for en stakkars biolog. Sånn at det å industrialisere kunnskap, det er også en utfordring. Da må du virkelig ta foten utenfor det området som du kan best, og prøve å jobbe sammen med ingeniører. Og det er en fantastisk spennende prosess. Dette her klarer en ikke alene, så derfor er dette tverrfaglige og tverrdisciplinære samspillet er veldig viktig. Og så er dette med bærekraft. Det har vi sterk fokus på. Vi driver med en kontinuerlig evaluering av bærekraft i disse prosjektene her. Vi gjør såkalte teknoøkonomiske analyser, hvor vi ser på i hvert enkelt ledd, ser på variable, om en skal bruke den teknologien eller den teknologien for i dette steget, hva som er det beste. Og det går jo på å sikre økonomisk bærekraft. Men det er også direkte sammenhengende med miljømessig bærekraft. Bruker vi masse energi i denne prosessen her,
så øker økofotavtrykket her. Så disse to prosessene henger veldig tett sammen, og det jobber vi med noen av de beste miljøene i Europa på ved Universitetet i Wageningen i Nederland. Nå tror jeg han begynte å telle opp igjen. Ja. Okay. Så da var det bra at jeg kom til siste sliden, så det jeg oppsummerer med. Vi prøver å utvikle en blågrønn industri på Mongstad, og vi har åpning i november, nå i november før jul. Og vi ser virkelig frem til å teste denne her ut i pilotfasen, som er 3-4 år, og så skal vi se hvor vi skal ta dette videre. Og det skal vi kanskje komme tilbake om 3 år og fortelle om. Ja, takk for meg. Ja. Tusen hjertelig takk. Da så jeg det var ett spørsmål i salen, var det det? Ja. Da tar vi det ene spørsmålet nå, og så mens jeg får opp neste innleder som skal inn over Skype. Det Per Brynildsen fra selskapet Keboni. Han kan introdusere deres prosess for behandling av tre, som han kommer også til å berøre det bærekraftkonseptet som er rammen for i kveld. Da tar vi det ene spørsmålet nå, og så ringer han opp mens. Hei, Nils Tore Skogland i Naturvernforbundet. Bare et spørsmål. Hvilken konsentrasjon må du ha av CO2 for å på en måte få nødvendig effekt av algeproduksjonen? Mm. Sett i forhold til at det du egentlig gjør er å lage et fossilt fiskefôr ved å hente ut den CO2-en som kommer fra prosessanlegget. Ja. Men vi skal jo samtidig ta ut 50 ppm av atmosfæren for å komme tilbake oss til det nivået vi burde ha vært. Men er det mulig på en måte å hente CO2 rett ut fra lufta? Det er ene spørsmålet. Og det andre spørsmålet, kan du definere bærekraft på en måte så du får den fossile innsatsfaktoren her til å henge sammen med at dette er holdbart? Ja, når det gjelder om de kan ta 50 ppm fra luften, så for å si det sånn, ja, det er det de gjør i dag. Det er det de har gjort de siste milliarder av årene. Ikke sant? Men her er det snakk om å øke intensiteten, altså mer intensiv produksjon. Så jo høyere CO2-konsentrasjon, jo bedre. Men det er gjort forsøk med direkte eksos, altså rett fra en bilmotor, og da vokser de bra. Spørsmålet er, hva skal du bruke den biomassen til? For du skal bruke den til mat eller fôr, så er kanskje ikke det helt heldig. Så det er en av de tingene vi skal gjøre nå. Vi skal sammenligne teknisk CO2, som vi kaller det, helt ren, med ulike grader av urenheter i CO2-en. Så skal vi analysere biomassen etterpå og se, kan det brukes, og hvilke effekter har det? Det var det første spørsmålet. Det andre spørsmålet er definisjonen på bærekraft. Dette er jo ikke, hva skal vi si, CO2-fangst. CO2-en, den går inn i en biomasse som etter hvert spises, og kommer ut igjen som CO2. Så det er CO2-gjenbruk. Så det er ikke noe carbon credits i dette konseptet her. Det er det ikke. Men hvis vi nå sammenligner dette som en fiskeoljekilde, eller alternativ fiskeoljekilde, med dagens fiskeoljekilde, så vil du kunne se et regnskap som gjør det bæremessig drivverdig. Det må vi få litt tid på å jobbe med. Ja. Tusen takk. Takk. Ja, da vil jeg først teste, kan du høre meg, Per? Det kan jeg. Ja, vi hører deg veldig godt også. Da skal jeg få deg opp på skjermen her. Så er vi klare for å høre ditt innlegg nå. Så bra. Ja, jeg heter Per Brynildsen. Jeg representerer et firma som heter Keboni. Nå skal jeg bare prøve å få opp min presentasjon her. Share screens. Sånn. Ser dere Keboni-presentasjonen nå? Okay.
Det bra. Da tror jeg vi I gang. Altså, ja, som sagt, jeg representerer et firma som heter Kebane, og vi lager produkter som heter Kebane, så det veldig enkelt. Det vi gjør, det at vi lager, ja, jeg får si, edelt treverk av relativt simpel furu. Jeg skal komme litt tilbake til hva som verdien med det. Det jeg skal si litt om, det hva Kebane, og hvorfor skal man velge Kebane? Litt om bakgrunnen for firmaet. Dette her etter vår mening, så det grønn teknologi, da, litt a la forrige foredragsholder. Litt om selve teknologien. Og hvorfor vi mener at Kebane et bærekraftig byggemateriale. Litt om hva vi har oppnådd internasjonalt, og hvordan vi vokser, og ja, litt eksempler på hva vi driver med. Det vi gjør at vi oppgraderer bærekraftig furu til å ligne på mye edlere typer treverk, for eksempel holdbart hardtre som ofte kommer fra regneskog. Altså, jeg vet ikke om alle klar over det, men i Europa så selges det fremdeles både legalt og illegalt veldig mye treverk til utendørsbruk som kommer fra regnskogtømmer. Og det et kjempesvært anvendelsesområde som utendørs kledning, vinduer, utendørs terrassematerialer, den typen ting. Så Kebane et alternativ til det, som basert på en norsk utviklet miljøteknologi, rett og slett. Og som dere ser da, på det bildet her, så det fremdeles så det mye snakk om tropisk regnskogtømmer, avskoging, den typen ting, som kjempestore problemer, selvfølgelig. Og det mange som har blitt tatt med buksene nede, både amerikanske og europeiske svære trehandlere og handelshus, importører, den type virksomheter. Ja, litt om hvem vi Kebane fremdeles et lite firma. Vi ca. 70 ansatte. Vi vel ca. 10 stykker som teknologer. Det kjemikere som meg selv. Det ingeniører, treteknikere, treteknologer. Og vi startet en liten provisorisk bedrift, produksjon på Herøya i Porsgrunn for ca. 10 år siden. Og i 2009 så fikk vi penger, vi brukte 2007 og 2008 til å finansiere en fullskala fabrikk som vi har bygget i Skien. Og som dere ser på den kurven her, så har vi vokst ganske mye siden vi startet den fabrikken i Skien i 2009. Vi har hatt en gjennomsnittlig vekst per år på ca. 37% i omsetning. Så vi har vokst fra nesten ikke noe omsetning på 20-30 millioner til det som et par hundre millioner i 2016. Det blir over det, faktisk. Så i 2015 så solgte vi våre produkter til ca. 23 land. Jeg tror faktisk det var 25. Men ca. halvparten av omsetningen utenpå Skandinavia. Den teknologien som dette bygger på, den skal jeg forklare litt mer om, men den ble startet utviklet sånn cirka rundt 1000-årsskiftet.
Det er noen underliggende grunner da, til at denne typen teknologi som vi kaller for modifisering av TV-verk, at det er attraktivt og at det kommer frem. Det ene er det som jeg snakket om med at det er, ja, det er opinionstrykk selvfølgelig rundt alt som har med tropisk skogbruk, avskoging, regnskogtømmer, den type ting. Det har også vært, som poeng nummer to her, så har det også vært en del fokus faktisk for noen år siden på tradisjonell treimprinering som bruker ganske toksiske forbindelser, hvor det er et økotoksproblem. Og sist men ikke minst så har det vært økende oppmerksomhet rundt vedlikeholdsbehov. Altså den typen produkter som Kebon gjør, de trenger egentlig veldig lite vedlikehold. Altså du kan ha det på huset ditt, og du trenger ikke male olje, den typen ting, som gjør at ja, folk sparer vedlikeholdskostnader. Og det har blitt mer og mer attraktivt i flere segmenter. Eierne av vårt lille firma, det er diverse institusjonelle investorer og fond, som dere ser på denne listen her. De eierne er ute etter to ting. De er ute etter vekst, de er ute etter firmaer som vokser fort, og de er ute etter miljøteknologi. Det er den typen eiere vi har. Så se blant eierne, så er Investinor, og det har jo vært nyhetsbildet et par ganger, altså hvorfor investerer Investinor i oss? Det har vært litt kontroversielt på grunn av at vi ekspanderer i Europa, ikke bare i Norge. Den siste eieren vår, det er faktisk et fond fra Belgia, som er et slags belgisk Investinor, og de kom inn i Kebon i for cirka ett år siden. Litt om teknologien. Altså det som er treverk er egentlig en slags svamp da, av cellulose og ligninbaserte materialer. Så det vi gjør, det er at vi fyller den svampen med en spesiell væske, som er en vannløsning. Og den andre komponenten i væsken, det er et stoff som heter furfuryl-alkohol, som er et derivat av furfural. Og denne væsken har den egenskapen at den sveller treverket, så den svampen utvider seg litt og absorberer all væsken. Og inne i celleveggene i treverket, så polymeriserer vi den det kjemiske innsatsstoffet vårt, furfuryl-alkoholen, til en fast polymer. Så på den måten så forandrer vi faktisk kjemien i selve trefiberne. Da. Og det er det som kalles for tremodifisering, altså en permanent forandring av treverket. Et viktig kriterium her er at det ikke skal bli noe miljøproblem, det skal ikke bli toksisk eller økotoksisk. Og det skal være problemfritt i avfallsfasen. Så her er veldig skjematisk teknologien. Vi tar og impregnerer treverk. Og etter det så varmer vi det litt opp, så den kjemiske reaksjonen starter. Og da får vi ut ferdige planker som er brunere og hardere enn det opprinnelige treverket. Det som det ser ut til, eller den måten man illustrerer dette på i prosesssammenheng, da, det er veldig skjematisk her. Altså, vi har en prosess, så dytter vi noen planker som vi kjøper inn, og så får vi Kebon i treverk ut, som blir videre bearbeidet og maskinert og havner ut i en applikasjon. Så det vi trenger da, det er treverk selvfølgelig, og det passer vi på å kjøpe fra sertifiserte bærekraftige kilder. Det vi bruker er stort sett furu, men vi bruker furu ikke bare fra Skandinavia, men vi bruker også spesielle furutyper fra andre steder i verden. Sertifisert treverk.
Og det andre innsatsstoffet vi bruker, det er, som jeg sa, det er denne væsken som heter furfurylalkoholen. Den kommer fra et stoff som heter furfural. Hvis det er noen kjemikere i salen, så vet jeg sikkert på det. Og furfural, det utvinnes fra landbruksavfall. Så det er innsatsstoffene i vår produksjon. Så det er, kan man si, det er grønn kjemi og fornybar kjemi. Og produktene vi lager, de er mye hardere enn det treverket vi starter med. Og de har mye høyere dimensjonsstabilitet, fordi treverket er svellet permanent gjennom vår prosess. Og det er høy motstandsdyktighet mot nedbrytning, råtemotstand og motstand mot insekter. Veldig lang holdbarhet. Det er fri for giftstoffer. Og som jeg sa, så tar vi treverket fra bærekraftig forvaltet skogbruk som er sertifisert. Et lite eksempel, vi har jobbet en god del med EPD-er, Environmental Product Declarations, og gjort det for alle produkttypene våre. Så hvorfor er Kedvone et øko-alternativ? Det er, mener vi da, det er fordi at vi har bærekraftig høstet tømmer, grønn kjemi, vi har fornybare kjemiressurser, veldig holdbare produkter, og det er viktig i, også i et bærekraftssammenheng. Og til syvende og sist så har vi lav påvirkning på miljøet i forhold til andre bygningsmaterialer. Så her er bare et lite eksempel. Det er en vuggete grav EPD-data for Global Warming Potential for det produktet som vi kaller Kebon & Clear, som er det som har vår høyeste behandlingsgrad, høyeste forbruk av kjemikalier. Og da har vi produkt- og installasjonsfasen her, som vi ser er faktisk negativ, og det er fordi at treverk binder mye CO2. I end-of-life-fasen, som er avfallsbehandling, eller at treverket råtner, så frigjør det CO2 igjen. Og da er den søylen selvfølgelig positiv, da bidrar det positivt. Så har vi en sak som heter Beyond System Boundaries, altså det er gevinster fra bruk avfallsbehandling i form av energigjenvinning, den typen ting. Og nettoresultatet for dette produktet her, sånn, det er ca. 500 kilo CO2-ekvivalenter per kubikkmeter ferdig produkt. I forhold til andre byggematerialer og mindre holdbare tresorter, så er det tallet faktisk relativt lavt. Nå skal det også sies til at det er veldig mye hummer og kanari når det gjelder EPD-er og tall for Global Warming Potential på byggematerialer. Det er noen som bare er cradle to gate, for eksempel, hvor de bare oppgir de tallene her sånn. Så man må være litt forsiktig når man sammenligner slike tall. Her har vi litt eksempler på anvendelser. Da. Det er utendørs dekker, terrassematerialer, som er et kjempestort segment internasjonalt, hvor det brukes mye tropisk treverk i dag. Dette her er Kebone som er solgt. Dette her er i Seoul i Korea, faktisk. Dette er fra The Chelsea Flower Show. Dette er Onda restaurant på Aker Brygge i Oslo. Ja, så er det diverse andre private installasjoner. Så denne typen produkter er kjempestore for oss, og de vokser veldig fort internasjonalt. Vi har også kledningsprodukter, som vi ser på de eksemplene her. Sånn. Uh,
Vi har også laget en del sånn, vi har fått forespørsler med gjennom mellomrom om å lage litt sånn forskjellige typer produkter til ja, mye mindre volymer da. Altså, for eksempel så Gibson Gitarfabrikk, de ble tatt med skikkelig med buksene nede for 3-4 år siden. De hadde et svært lager av tropisk regnskogtømmer som ikke var sertifisert og som egentlig var ulovlig. Det ble faktisk raidet av amerikansk politi. Så de var veldig på utkikk etter alternative materialer til å lage gitarer. Så dette her er faktisk en Kebane-gitar som er laget av Gibson Gitarfabrikk i USA. Vi har også jobbet en del med alternativer til teakdekk til båter. Det har vi egentlig sluttet delvis med, fordi at det var alt for mye håndtering og lave volymer i forhold til hvor mye håndtering vi gjorde. Det ble for dårlig business, men det er også Kebane-produkter som har gått til alternativer til teakdekk, rett og slett. Utendørsmøbler har vi levert materialer til ganske mange steder. Gulv, knivskaft, ja, mange forskjellige ting. Jeg kan si at denne typen produkter er veldig, det blir aldri store volymer av det, men det er veldig morsomt og det blir veldig bra PR da, på mange måter. Vi har også fått mye internasjonal oppmerksomhet. Vi er et lite firma, et lite fattig firma som vokser fort med mye voksesmerter og det krever mye penger. Så vi har hatt relativt lite penger til å drive veldig mye markedsføring. Så vi har vært flinke til å skaffe oss ja, rett og slett redaksjonell omtale og priser, utmerkelser, den type ting. Og det har gjort at vi har skaffet oss ja, til å være et firma på vår størrelse har vi skaffet oss veldig mye internasjonal oppmerksomhet. Og noe av det vi er mest stolt av, det er Technology Pioneer i 2014 fra World Economic Forum. Det er 30 firmaer som blir valgt ut per år av, jeg tror det er 1500 kandidater eller noe sånt, globalt. Når det gjelder Global Cleantech, så har vi vært på den listen i 3-4-5 år, tror jeg. Nei, ja, 4-5 år. Global Cleantech 100, så det er topp 100 miljøteknologifirmaer som blir valgt ut av The Guardian og, ja, jeg husker ikke, en organisasjon til som velger ut det på, ja, det er også på global basis. Så det er bare noen eksempler vi har hatt i intervjuer i CNN, vi har hatt egne artikler om oss i The Economist, masse rart. Det er jo gøy. Så her er også litt eksempel på redaksjonell omtale. Så det var veldig kort om Kebane, så da sier jeg takk for oppmerksomheten. Hallo? Der, ja. Mange takk, Per. Da vet jeg hvor jeg skal kjøpe min neste gitar. Ja. Så Per blir værende litt til over Skype, for nå kommer jeg til å invitere alle innlederne opp i panel, som skal ledes av Øystein her. Og da tenker jeg at vi tar imot spørsmål fra publikum relativt tidlig i den biten, men jeg tror kanskje Øystein har et par spørsmål som han vil innlede med først. Ja, flott. Ja, vil du legge ned presentasjonen, Per, så får vi et bilde av deg opp i stedet for. Kjempefint. Og du hører oss fortsatt godt. Jeg hører dere bra. Kjempefint. Det var utrolig god lyd i dag. Det er fantastisk. Ja, nei, men da er det egentlig bare å komme opp. Da er det, i tillegg til de som har vært introdusert tidligere som innleder her, så er det Nils Tore Skogland, som er daglig leder i Naturvernforbundet i Hordaland. Så da bare gir jeg ordet til
Øystein, og så kan han ønske velkommen til spørsmål når vi kommer så langt. Sånn. Hei. Ja, velkommen til Q&A, versjonen Grønn Industri. Jeg tenkte jeg skulle starte ballet med det store spørsmålet som vi aldri vil ha svar på her i kveld. Tror du vi kan skape en industri som kan operere innenfor naturens tålegrense? Ha industri. Ha et samfunn med industri som opererer innenfor naturens tålegrense. Jeg vil gjerne at alle tar seg en runde på det. Ja. Nei. Pup, pup. Jo. Ja. Det er litt dårlig lyd. Ja, det tror jeg. Absolutt. Det er selvfølgelig mulig det, og det må være et mål. Nå er det sånn at vi vet at, som du snakket om biodiversitet tidligere, sant? Noen ressurser, noen arter forsvinner hele tiden. Det må vi leve med. Det forsvinner vel flere enn vi kjenner til nesten sånn, hver dag. Så det er en del av livet, rett og slett. Men når det gjelder industrien, så tror jeg absolutt at vi kan ha... Det vil si bærekraftindustri, det er bare at man må, ja, myndighetene må legge til rette for det, og myndighetene må styre sånn at aktører, altså, jeg har jo litt mest tro på at næringsaktører tenker på penger, det er sånn vi økonomer forstår det, og da må noen sørge for at de tenker på, ja, bli tvinget til å ta andre hensyn, da. Det tror jeg, da er det, skulle ikke være noe problem, tror jeg. Ja, jeg er helt enig. Det er mulig å utvikle bærekraftig industri innenfor naturens tålegrenser, men all produksjon har et miljøavtrykk, og det er på en måte, det må en erkjenne. Sånn at når en forsøker å etablere ny industri, nye produksjonsveier, nye verdikjeder, så må en sammenligne med det som er. Og så kan en forsøke å finne bedre løsninger, så kan en hele tiden forsøke å bedre de nye verdikjedene igjen. Men ned på null kommer en jo aldri, uten å gjøre veldig drastiske tiltak. Så ved å sammenligne med eksisterende teknologi, så er en på riktig vei hvis en klarer å senke miljøavtrykkene. Nå er vi inn for noe veldig interessant. Fordi at det vi egentlig, det siste du sier nå, er nøkkelen for hvordan en har operert frem til nå. Og det, da handler det om å gjøre det mindre gale enn det gale som vi holder på med i dag. Så enhver marginalisert, redusert forverring anses som et gjennombrudd og som et miljøtiltak. Og der tror jeg faktisk aldri vi kommer til å komme i mål med. Altså den strategien kommer til å være sånn her, hvis vi prøver å gjøre mindre feil, så håper vi at vi til slutt får rett. Og da kan du liksom bare, og det er veldig mange måter å gjøre feil på. Det er liksom litt av utfordringen. Så hvis jeg kan gå tilbake til spørsmålet litt, kan vi gjøre dette innenfor naturens tålegrense, så tror jeg spørsmålet er feil. For med tanken om tålegrense, så er det snakk om hvor mye går det an å ødelegge uten at vi ødelegger så mye at naturen ikke tåler det lenger. I stedet for å spørre, kan vi gjøre oss kjent med måten naturen fungerer på? Kan vi gjøre oss kjent om hvordan arter samspiller, og der inne arten jobber med den andre, både i samarbeid og i konkurranse? Og er det mulig å emulere den metodikken på en måte som gjør at vi bidrar etter samme prinsipp som det naturen gjør selv? Og det er et ganske mye større et paradigmeskifte enn tanken om at vi skal redusere den marginale skaden og håpe at til slutt litt mindre feil blir rett. Fordi at mindre skittent blir kanskje aldri rent.
håndtere den. Jeg enig i det. Det med, altså, innenfor innovasjon så har vi noe som heter inkrementell forbedring, og så har vi radikal innovasjon. Radikal innovasjon er ikke noe som veldig ofte kommer. Internett er en radikal innovasjon. Det er ikke så ofte det skjer i århundre. I mellomtiden så må en også jobbe med inkrementell forbedring. Mens en fremdeles kan ha som mål å komme over en, eller utvikle en radikal innovasjon. Men inkrementell forbedringer, det bidrar også i riktig retning. Riktig. Det gir ikke de kanskje den endelige løsningen, men radikal forbedring, nei, inkrementell forbedring er også et viktig ledd i det å kanskje komme fram til en radikal innovasjon. Ja, kanskje. Men det spørs litt, det som kanskje er utfordringen nå, er å se på hva er det som må til for at den forbedringen er en del av et bærekraftig samfunn. Og da må en på en måte være litt tråd mot en definisjon. En må definere et bilde på det visjonen en skal oppnå, og så må en se på hva er forskjellen i forhold til dagens status. Differensen mellom det en skal oppnå og det som er dagens status, det er forbedringspotensialet. Og det er det som egentlig er tiltakene vi må i gang med for å nå det fremtidige bildet. Og det er kanskje der jeg savner litt sånne operasjonelle definisjoner på for eksempel bærekraft, for å se, leverer nå det vi driver på med, på det som kan fungere på lang sikt, eller ikke. Og det er veldig interessant, for hvis du bruker da ordet radikal, så får du inntrykk om at dette er jo noe som liksom litt sånn, kanskje litt ekstremt og litt, litt mye i det meste av laget. Men det mest utrolige er at vi snakker jo egentlig her om å bare prøve å tilpasse mennesker, altså arten mennesker, til naturmiljøene vi opererer i. Altså, vi skal finne en måte å fungere i de omgivelsene vi befinner oss i. Den biologien som er rundt oss, økologien som er rundt oss. Og det er ikke egentlig så jævla radikalt. Det er egentlig superkonservativt. Altså, det er egentlig bare å prøve å skjerpe oss som en forholdsvis ung art. Altså, mennesker er en ganske ung art i forhold til de eldste artene som har operert i millioner og milliarder av år. Og da tenker jeg en begrepsbruk da kunne kanskje vært noe som mer handler om en form for naturlig evolusjon i stedet for en revolusjon som en gjerne forbinder med noe radikalt. Jeg tror jeg vil hoppe inn da. For å tvinge fram den radikale endringen, vil det være for virksomhet som blir drevet på ubærekraftig vis, for å innføre det ordet der, så har det jo miljømessige kostnader som blir dekket av samfunnet generelt. Vil det å bake inn den kostnaden i en virksomhet vil kunne tvinge fram de radikale løsningene som en trenger for å løse disse problemene, spør jeg vår økonom. Ja. Ja. Ja, det er jo litt akkurat det jeg snakket om, at jeg vil si at det å, vil ikke jeg kalle en radikal endring å gå over til for eksempel lukka anlegg som jeg snakket om, men det er en helt ny måte å produsere på i forhold til den ganske unge oppdrettsnæringen. For å få til det så er økonomene sitt enkle svar at ja, hvis næringen har mer kostnader, sant, enn det den egentlig betaler for, så må de kostnadene inn i regnskapet, for eksempel med en skatt. Skatter er upopulære, men de har en tendens til å virke. Da vil da etter vårt næringer se at ok, her er det kanskje lurt å gjøre noe annerledes. Da kan du få det her, ja, hvis vi skal kalle lukka anlegg en revolusjon, jeg vil ikke gå så langt. Bare kommentere litt sånne paradigmeskifter, de skjer jo utrolig sjelden. Nyklassisk økonomi, det har vi drivet med siden slutten av 1800-tallet, og det er fortsatt det paradigme som gjelder for eksempel. Så jeg tror vi må i hvert fall gjøre så lite gærlig som mulig til det paradigmeskiftet kommer. Det tror jeg er en god strategi. Kan jeg komme med en kommentar? Ja, gjerne. Vi må se her. Hei. Kommentar fra Per, vær så god.
Ja, nei, altså jeg tror innenfor dagens paradigme når det gjelder økonomi og sånt, så tror jeg omdømme utrolig viktig, og det skal vi kunne vurdere. Altså, hvis fiskeoppdrett et eksempel, dere har snakket mye om fiskeoppdrett, så det klart at det en konsumentbransje som veldig følsom for omdømme. Jeg tror det kanskje like sterk drivkraft til å forandre på ting som rene økonomiske parametre, egentlig. Skal jeg svare på det? Ja, det et kjempepoeng, og jeg har vært intervjuet flere ganger om antibiotika, for eksempel, fra utenlandske medier. Nærmest heldigvis har de ikke spurt om andre ting, fordi at norsk laks har et ganske godt rykte. Og det da fordi man sammenligner med chilensk laks som bruker da 800 ganger mer antibiotika enn norske i produksjon per kilo. Og det omdømmet der ser man jo. Så Costco, det et veldig godt eksempel, Per tok der, for Costco, verdens tredje største varehandelskjede, eller daglig, ja, hva kan jeg lese? Ja, i hvert fall verdens tredje største varehandel. De importerer laks. De skiftet faktisk fra å ha 90% chilensk laks til å gå over til 10% norsk til 70-30 etter den antibiotika-omtalen som chilensk laks fikk i blant annet New York Times. Så det er enormt å si hva konsumentene gjør. Jeg kan bare si en liten tilleggskommentar til at det vi har merket i vårt firma, det at folk faktisk av og til villige til å betale ekstra for god samvittighet. Jeg vil ta den saken med antibiotika, for eksempel. Jeg vet ikke, på 80-tallet, så jeg vet ikke hvor mange tusen tonn norsk oppdrettsnæring brukte antibiotika, og nå i 2015 eller 2014 så var det ned i et par hundre kilo. Så sånn at det kan gjøres endringer, men og det var jo gjennom forskning og vaksiner som på en måte gjorde inkrementelle forbedringer, men som likevel har hatt stor betydning for oppdrettsnæringen. Og så har du du var inne på Chile. I USA så selges det en loks fra et konsern i Chile som heter de heter Aqua Chile eller noe sånt. Og den har et veldig godt økologisk avtrykk, fordi den har veldig lav fish-in-fish-out-ratio. Altså lite fisk er brukt i fôret. Og den selger veldig bra i USA, fordi den har et lavt FIFO-avtrykk. Men det som også er en del av bildet da, det er at grunnen til at den har det, er at den har en stor andel av genmodifisert sopp i fôret, som kompenserer for den fisken. Sånn at det er mange aspekter ved raske løsninger eller tilsynelatende bærekraftige løsninger. For å utvikle nye løsninger, så er det avhengig av å ha kompetanse. Det er viktig med tilknytning til forskning. Det er viktig å vite hvordan en kan omdanne den forskningen til kommersielle ideer. Men samtidig så er det også viktig å kvalitetssikre ny innovasjon, slik at en ikke skaper et nytt problem med å løse et gammelt problem. Er forskning, akademia, kompetansen for spiss til at den kan kunne takle bredden av problem som kan dukke opp med innovasjon? Jeg tror jeg drister meg til å si at den har kanskje vært det. Men som jeg sa innledningsvis i mitt eget innlegg, det å være forsker, det gjør at du kan noen ganger velge å ta veldig avgrensede problemstillinger, og så er du ganske trygg på dine egne konklusjoner. Men mange problemstillinger inn mot miljø, for eksempel, og innenfor oppdrettsnæring, økosystempåvirkning, er veldig, veldig komplekse. Og
både myndigheter, forskningsråd og internasjonale forskningsorganisasjoner, de har større og større fokus på tverrfaglig samarbeid og tverrdisciplinære tilnærminger til problemstillinger. Sånn at jeg tror der er det en stor forbedring på gang innenfor Forskningsrådet og Innovasjon Norge de siste årene, så har vi sett en stadig større fokus på tverrfaglige og tverrdisciplinære prosjekter. Og at en skal kunne se en problemstilling fra flere sider. Sånn at en skal se hverandres fagdisciplin i kortene. Ja. Jeg bare støtter meg, så jeg helt enig og... Som en skjer, som en sa, forskningsrådet, og han selv er en representant for en som visste jo hvor mange han samarbeider med her. Og, du får ikke forskningsrådspenger nesten til rene disiplinprosjekt lenger, så det tror jeg. Men selvfølgelig, innovasjon kan alltid gjøre noe gærlig, men det er ikke dermed sagt at man ikke skal prøve å gjøre noe bra. Ja, jeg kommer ingen, ikke sant? Men jeg tror for så vidt det egentlig handler om at en del av fagene må nok antageligvis selv bli mer integrert med de andre tingene vi har kompetanse på for å unngå å skape nye problemer. Og da tenker jeg det en ting som er viktig fremover er det rollen til biologi. For biologi må bli et strategisk ledelsesfag, sånn som økonomi og delvis juss og absolutt ingeniører er. Og uten at du har den integrerte kompetansen både av hva du egentlig opererer i, men også hvordan dette skal iverksettes, så tror jeg ikke du kommer så veldig langt. Så jeg kan godt si, vi hadde et naturlig onsdag for noen ganger siden, der vi fikk avslørt at dette tverrfaglige samarbeidet CEDER-en, som er jo et integrasjon mellom biologer og ingeniører, viste seg at biologene satt i ett hus, og ingeniørene satt i et annet hus, i et integrert forskningsprosjekt som skal se på både økologi og konsekvenser av utbygging av vassdrag. Og da er du på en måte, liksom, da er du ikke integrert heller, fordi at du har på en måte ikke egentlig tatt det i form av måten som folk er utdannet på. Så det med å rett og slett benytte den kompetansen som er fra biologi og økologi til å se hva er det som har fungert tidligere, gjennom 3,8 milliarder år, som gjerne er det lengste livet på jorda, og sett hva har fungert. Og så bygger vi videre på det. I stedet for å på en måte kaste opp alle terningene, og så si at nå skal vi bruke genteknologi, eller nå skal vi bruke nanoteknologi på en måte som naturen aldri har sett før, og så bare krysser vi med fingrene for at ikke det blir nye miljøproblemer. Og det tror jeg kanskje er det største forskjellen her, for at du skal selvsagt være teknologioptimistisk, men teknologien må levere på bærekraft, og en må helst sett at naturen har gjort noe tilsvarende allerede, og ta utgangspunkt i det. For da har du allerede gjort forskning og innovasjon, altså naturen har gjort forskning og innovasjon allerede, og vi kan lære av det som er blitt utviklet, i stedet for å skape nye problemer. Så her er det på en måte et veldig viktig felt, som handler om mer enn å sette folk i samme rom, og hele tiden å ha blikket på hvor er det vi skal. For dette opplever jeg litt av den der vi skal bli mer bærekraftig enn det vi har vært før. Det er litt som du på en måte har en skoleklasse med veldig mange som skriker høyt og ikke hører på læreren. Og så sier du, ja, men der er du en som er litt stillere enn han som skriker høyest. Det er jo veldig bærekraftig. Men det er fortsatt så mye skriking i lokalet at du ikke kan foreta undervisning på en skikkelig måte. Så dette handler egentlig mer om en forståelse for de rammene vi skal levere innenfor, enn nødvendigvis å si at jeg skriker mindre enn de andre, og de andre er på en måte dagens situasjon. Så der må det nok jobbes en del for å få dette her til å henge ihop. Da. Det kalles innovasjon inspirert av naturen, og et begrepp som nå flere universiteter har tatt til seg, men som forløpig ikke har kommet så langt i Norge. Ja. Ja. Per, ja, jeg tenkte jeg skulle involvere Per, du må passe på å skrike så jeg vet du er. Nei, jeg hører på. Ja, jeg blir lurt på om du har en kommentar til... Min første kommentar det er at vi trenger radikal innovasjon, selvfølgelig, men jeg er faktisk så naiv at jeg tror det lar seg kombinere med forretninger.
Og det finnes investorer der ute som interessert i det. Absolutt. Men det ikke sikkert det de samme investorene som... Det helt sikkert ikke de samme investorene som investerer i norsk lakseoppdrett per i dag. Det det helt sikkert ikke. Men at det stor interesse internasjonalt for investeringer i miljøteknologi, det det. Og det har det vært i flere år. Da tenker jeg på tide å åpne for spørsmål fra salen. Så det bare å rekke opp handa. Skrik ut. Ja. Ja, Aril Hamstad, fremtiden var han da. Et spørsmål om oppdrettsnæringen, som ingen har snakket noe særlig om, er jo dette med fôrfaktoren du nevnte fra Chile. Men det har jo vært tall på alt fra 4,5 kilo per kilo fisk til noen bergenser som grunn til å snakke om at nå det 1,5 kilo. Og der var jeg lurer på om noen her kan gi fasiten på hvordan det ser ut i dag, og hva som bør være målet. Og så det litt sånn, det et veldig stort gap mellom det Nils Tore snakker om, som liksom den ideelle verden hvor alle kommer liksom gjør ting helt riktig fra starten av, og så det sånn som vi gjør det i dag. Og vi gjør jo veldig mye galt i dag, og da det jo litt sånn, kanskje, som, altså, det blir litt naivt av Nils Tore, kanskje, å gå så langt og si at all innovasjon må på en måte være basert på naturens egne prosesser, og det vi har lært gjennom 4 milliarder år. Fordi da undervurderer man jo rett og slett den enorme krisen vi har. For at hvis vi fortsetter sånn som vi holder på nå, i 5 år til, så vet vi i hvert fall at klimaet, altså 5, 10, 15 år til, med dagens utslippsnivå, dagens måte å gjøre ting på, så går det ganske dårlig. Da kan bioøkonomien kan bli den nye oljen i form av at vi sløser like mye med bioressursene som vi gjør med oljen. Så da blir bioøkonomien den nye trusselen mot kloden på en måte. Men altså, hvordan skal man løse den her? Skal man håpe at noen andre finner på noen radikal innovasjon? Eller bør det egentlig bare alle sette seg ned og bare gjøre dødsradikal innovasjon, sånn som Nils Tore snakker om? Det handler ikke om en ideal situasjon, det som beskrives, men det handler om en retning som vi skal bevege oss i forhold til, fra det vi står på i dag. Og da det i hvert fall viktig at den, og det heller ikke naivt da, å gå i den retningen, så lenge en vet at det den veien en må, i stedet for å på en måte da lage ja, mye lite gjennomtenkte løsninger som skaper andre problemer i neste fase. Skjønner dere har diskutert før. Når det gjelder hvordan en skal på en måte få til med bærekraftig løsning, jeg tror det at altså dagens industri ser at skal de vokse basert på naturressurser, så må den være mer fundamentert i kunnskap og en helhetlig tilnærming. Det selvfølgelig jeg må selvfølgelig få en mer øke kompetansen i produksjonsindustrien på akkurat dette her aspektet. Og det gjøres ikke over 5 til 10 år. Der må det nok insentiver inn, som noen har påpekt tidligere, før på en måte en har dressert industrien til å tenke faktisk helhetlig og rette seg etter bærekraftsprinsippene. Så du må nok sikkert litt veiledning og litt pisk og gulrot til fra myndighetens side. Men utifra fra mitt ståsted som jobber i en kunnskapsbedrift, så det en mye større fokus på helhetlige tilnærminger. For 20 år siden så var det helt legitimt for en forsker å sitte og holde på med en liten problemstilling, som var veldig fornøyd med, og satt 2 streker under svaret, og hadde alt ting på plass i sin verden. Men det å relatere det til hvordan dette påvirker andre faktorer hvis det settes ut i livet. Og det tror jeg min sektor er blitt bedre på. Ja, du svarte ikke på det med fôrfaktoren. Det tror ikke jeg skal driste meg til heller, men fra 1,5 til 4, hvis vi sier 2,5, så sikkert det sånn passer.
har selv studert forskjellen på fôrfaktoren på kylling og laks en gang, fordi at noen som ville ha betalt for det, antagelig visste svaret på det. Da kom laksen ganske godt ut. Det var en digresjon. Men I hvert fall, jeg tror hvis vi snakker om at vi må redde verden innen 5-10 år, så er vi fucked, som vi sier. Det kommer ikke til å skje, altså. Så vi får håp at det noen krefter som redder oss, sånn sett. Og at vi har litt bedre tid på oss. Jeg tror det skjer ting, men vi ser jo det at det går jo fryktelig sent. Utslippene øker, sant? De går ikke ned som de skulle gjøre. Vi skal ned til det, og det årstallet, og det årstallet kommer, og vi flytter årstall og grenser. Så forhåpentligvis skjer det nå, men innen fem år tror jeg ikke skjer så veldig mye. I hvert fall, jeg tror vi må håpe at vi har bedre tid på oss, og ja, kanskje bruke litt skatter og avgifter da, for å få folk til å reagere, tror jeg. Hvis vi mener noe med det, men da kan det ikke være sånn at hvis dieselen blir 35 øre dyrere, så det katastrofe. Det kommer ikke til å fungere, tror jeg. Ja, da var det et spørsmål til her inne. Det passer jo å nevne at neste naturlig onsdag har titlen «Har vi glemt biologien i all teknologien?» Så, ja. Jeg har vurdert en annen titel etter det utsagnet du hadde der, men jeg skal ikke si det høyt nå. Men vi ser. Ja, hei, Eirik Hordens, medlem i bygg- og energigruppen til Naturvernforbundet Hordaland. Bare litt interessert i UniResearch. Hvilken definisjon jobber dere utifra med tanke på bærekraft? Har dere en spesifikk definisjon dere jobber utifra som motiverer prosjektene? Eller, ja, det bare litt sånn interessant. Tar dere utgangspunkt i en helhetlig definisjon og deretter finner ut av at yes, da skal vi jobbe og prøve å finne ut av hvordan vi kan løse det i praksis? Eller er det liksom... Ja, nå skal vi prøve å redusere litt CO2-utslipp basert på en eller annen idé om noe sånt, hvis du skjønner spørsmålet. Ja, vi opererer vel med bærekraftsdefinisjon i et utvidet forstand, ikke sant? Det er økonomisk bærekraft, det er miljømessig bærekraft. Når vi gjør altså nå gjør ikke vi våre egne livssyklusanalyser. Der samarbeider vi med kapasiteter på Universitetet i Wageningen. De opererer etter standard, altså internasjonale standarder når det gjelder livssyklusanalyser. Så vi har ikke et sånt target for å komme ned på et CO2-footprint eller et eco-footprint. Vi modellerer og gjør våre forsøk og noterer det vi observerer og putter det inn i modellen og ser hva vi kommer ut med. Noen ganger så kommer vi ut med et høyere avtrykk, ikke sant? Og da må vi se hvilke steg i prosessen må forbedres for at dette her kan gå. Ellers så bare skrinlegger vi den prosessen her, og så ser vi på alternativer. Sånn at vi... Når vi har satt opp dette anlegget ut på Mongstad, så er ikke det på bakgrunn av bærekraftsdata som vi har på forhånd. Dette her er litt som det også ble sagt. Dette er et konsept som vi mener vi kan forbedre, sånn at det vil gi et positivt utslag på bærekraftsparametrene som vi jobber etter. For det er et... Hvis du bare sier definisjonen du benytter. Ja, det er jo at litt som du hadde her tidligere i dag, at det ikke skal gå utover miljøet i varig grad, men at når vi snakker om algene, så tenker vi at det skal være et nullutslippsprosjekt. Sett i forhold til selvfølgelig at vi gjenbruker CO2 fra en industribedrift som allerede er der og slipper det ut. Igjen så må vi sammenligne med hvordan er dagens måte å gjøre dette på, hvordan
hva er avtrykket til de produktene som brukes i fôr i dag? Og så må vi gjøre våre sammenligninger. Det er inkrementelt per nå. Men det finnes jo radikale måter å gjøre det på. Men da må man ta noen valg. Da må man ta noen verdivalg, akkurat som supermarkedkunden i USA har gjort og sagt at denne her fisken er super. Den har lav FIFO. Den er bra for miljøet. Den tar vi. Og så må man gjøre seg de valgene. Er det noen som har hørt at Norwegian er et bærekraftig flyselskap? Vi håper jo det, for så vidt i forhold til vingene, og at de tåler liksom vekten. Men etter liksom, de hadde vært i krig med pilotene sine, så var det store oppslag i avisen om at nå var de bærekraftige. Og det som da skjer er at en ser på den feltet som handler om økonomi, og tenker at økonomi kan kompensere for det miljømessige og det sosiale. Mens det som egentlig ligger i den opprinnelige definisjonen er at det må levere på både økonomisk, sosialt og miljømessig. Statoil hadde litt av det samme også. Når oljeprisen var høy, så var de et bærekraftig oljeselskap. Men det hadde ikke sagt så mye om noen av det siste når oljeprisen har falt. Nok en gang kanskje med tanke om at hvis du har nok penger, så kan du betale for de andre problemene det skaper, altså sosialt og miljømessig. Og det er kanskje det som egentlig er litt av feilslutningen, for at du kan ikke, det er selve virksomheten som må levere på bærekraft. Det holder ikke å tjene et overskudd som du betaler til å sette på å rense i pipa, eller gir til noen fattige barn i Afrika, eller gjør noe på en måte så setter deg i et litt bedre lys enn det du hadde vært hvis du ikke hadde betalt tilbake hos deg pengene. Så det er nok noe med, i Norge så har en egentlig ikke operasjonalisert begrepet så godt som har blitt gjort i andre land. Sverige for eksempel, de kaller det ikke bærekraftig utvikling i det hele tatt. De kaller det holdbar utvikling, altså videreførbar utvikling. Bærekraftig er en norsk rar oversettelse av sustainable. Sustain er jo holdbar eller videreførbar. Så vi har på en måte egentlig kanskje i Norge ikke definert dette på en skikkelig måte, for det har vært vanskelig å få det til å kobles med en oljeindustri og et miljøengasjement og mye av de andre tingene som Norge gjør med veldig forskjellige hatter. Men derfor blir det på en måte ekstra vanskelig for alle sammen som prøver å gjøre det riktig, fordi at det er en dårlig begrepsbruk som gjør at vi egentlig starter i feil retning og ender opp på feil sted. Dessverre, men det skal vi ordne. Det skal vi ordne. Ja. Da var det et spørsmål til her borte. Ja. Så må vi begynne å tenke på å runde av spørsmålet rundt den snart, tenker jeg. Ja. Nei, jeg tror den begrepsbruken har veldig mye å si. Det er diffust og vanskelig å putte fingeren på hva det faktisk er. Men dere som driver med disse og tenker i disse banene og sånn, hva er bærekraft og så videre, har dere noen konkrete eksempel på hva dere mener er bærekraftig? Sånn så reelt som mulig, et eksempel på en sånn prosess som kan gjøre det litt mer konkret og håndfast for siden det blir så diffust fort. Spørsmål som går til alle, for eksempel. Der. Ja. Nei, da vil jeg bare repetere mitt eksempel med oppdrett, altså at hvis man nå får til den her lukka teknologien, så vil jeg si at det er en overgang fra noe som ikke er bærekraftig, som Riksrevisjonen har sagt ikke er bærekraftig, til noe som er bærekraftig, altså man løser mange av problemene, ikke alle, og det vil sikkert oppstå nye også, det gjør det jo, som vi har nevnt med innovasjoner. Men det er i hvert fall en bærekraftig utvikling, tror jeg, i den sektoren. Om det da på overordnet nivå er bærekraftig å bruke så mye ressurser på å produsere laks, som nok dessverre ikke tror kommer til å redde matvaresituasjonen i verden, da tror jeg vi må ned på mer sånne ting som du jobber med, rett og slett, fordi at laks, selv om vi snakker om laks, det blir snakket om at laks skal brødfø verden, så er det tross alt middelklasse vestlige folk som har råd til denne laksen, og den har blitt bare enda dyrere i år. Så ja, det var et langt svar på
Ja, jeg støttende til det der. Jeg tenker også på dette her med fôrressurser. Det kan godt være at vi alle skal være bare spise biologisk materiale fra de laveste trofiske nivåene. Men sånn er det nå en gang ikke, som det er påpekt. Jeg tror at fôrressurser som tas fra de laveste trofiske nivåene vi har, jeg tenker at det marine miljøet er et område hvor dette kan hentes ut mer bærekraftig enn å bruke landjord, og at for mye fôrressurser dyrkes på landjorden i stedet for mat. Så sånn at fôrressurser som ikke går på bekostning av matproduksjon, det mener jeg er bærekraftig, som et alternativ til dagens bruk av fisk og fiskolje. Jo... Ja, kan jeg komme med en liten kommentar? Ja. Kjør for. Altså, jeg mener at bærekraft har noe med en sånn, et slags kretsløpssyn å gjøre. Altså, at hvis du tar ut en ressurs helt linjært, og det, kan si, den bare forsvinner, så er det selvfølgelig ikke bærekraftig. Hvis du dyrker en ressurs uten å bruke alt for store landarealer, eller ja, forandre, hva skal jeg si, for noen landområder eller havområder irreversibelt, linjært, så begynner du kanskje å nærme deg noe som er bærekraftig. Et slags kretsløp. Ja, det er veldig, veldig viktig. Et kretsløp som ikke systematisk henter ut stoffer, gasser fra jordskorpen, fra altså de sene syklusene over i de korte syklusene. Det er første kravet fra naturlige steget som Øystein refererte. Nummer to, ingenting av det du slipper ut kan ikke, altså, du kan ikke slippe ut noe som ikke naturen selv kan gjenvinne. Altså, alt må være nedbrytbart. Det er da krav nummer to. Krav nummer tre er at du kan ikke bryte opp naturområder og der økosystemtjenestene baseres seg. Altså det type naturområder, skog, myr, altså det sier. Og så er det et fjerde krav at du kan ikke systematisk hindre folk i å oppfølge sine menneskelige behov. Og da defineres behov mye bredere enn det en ofte tenker på med behov. Som Max Neff definerer, altså ni krav, deriblant frihet, deriblant forståelse, deriblant mat, deriblant trygghet, deriblant sosialt, altså fellesskap. Det er, ja, så er det noen flere til som de tar med. Og det er liksom da greia. Så det er spørsmålet, hva er det? Jo, det kan jo da være matproduksjon som ikke bruker fossil energi. Og som heller ikke dyrkes i et sted der du må grøfte opp myrer, og du er med for mye klimagassutslipp. Og det er nok i veldig stor grad høyere bruk av plantebasert kosthold, sånn som vi hadde på forrige naturlig onsdag, enn dyreprotein. Så det er noen eksempler. I forhold til bygningssektoren, så kan du heller ikke da basere bygningssektoren på sement, som har enormt store klimagassutslipp, for da er du igjen, da bryter du bedre med første kravet. Men du kan kanskje se på noe av de teknologien som skjer i, utvikles nå i USA, i California. Det er rett og slett å lage bygningsmaterialer av karbondioksid. Altså, du rett og slett da kan lagre CO2 i byggevare. Så egentlig så definerer på en måte bærekraft bare rammene på spillet. Altså, det er egentlig bare det du ikke kan gjøre ved å gå utenfor spillet, men hva du kan gjøre inne på banen er det ganske fritt fram. Mens veldig mye av det som i dag presenteres som en del miljøteknologi handler, så vidt jeg synes det ser ut som, å operere på kanten av spillet. Hvor mye kan du ødelegge før det havarerer? Og det må man på en måte bare rett og slett trene hverandre på å bli flinke på. Ikke blande sammen de korte og de lange syklusene som naturligere steget har operasjonalisert holdbar utvikling som. Yes. Da må vi vel runde av et kart. Jeg vil gjerne komme med et siste spørsmål som vi vil ha en veldig kort svar på. Mens jeg satt og hørte på dere snakke, så skisserte jeg ned en knallgod idé. Jeg vil bare høre hvor gjennomførbar den er. Så får dere en
lukka ball, glasskule, metallkule, hva du vil, ballong, kan vi vise den her. Der du har to input og en output. Ser alle? Alle ser. Input, sollys, CO2. Her inne her lever alger og fisk tydeligvis, kanskje adskilt, det blir jo kanskje litt skittent hvis det du koser seg rundt. Og output, fisk. Er det en gjennomførbar idé? Hvor mye alger trenger du for å fø fisken? Kan fisken leve på kun alger? Må du prosessere algene for å og lage om til mat til fisken? Etc. Ja, det der ligner jo veldig mye på det som skjer i havet i dag. Sånn at, ja. Jeg tror du har jordkloden der, og så har du sollys, så har du CO2, og så har du alger og fisk. Du har i grunn hele kloden der. Du trenger noen trofiske nivåer mellom algene og fisken. Det er sånn det gjøres i dag i havet. Ved å industrialisere produksjonen av algene, så kan du kondensere den energien, hoppe over noen trofiske nivå og ta det rett inn i fisken. Det er energiøkonomisk og også miljømessig og bærekraftig. Holdbart skal jeg skal begynne å bruke det nå, det synes jeg er likte det. Ja, det var kanskje... Du er enig. Yes, kompass. Ja, tusen hjertelig takk til alle våre innledere, og til deg, Øystein, for å lede møtet på en eminent måte. Takk. Ja, pakka med informasjon. Dere kan se denne streamen igjen for å drøvtygge det videre. Og så er dere hjertelig velkommen til å spørre oss om hva det måtte være her nå. Så vi slår oss ned der, og så blir det litt økologisk sjokolade som ligger fremme. Så vi egentlig bare... Nå har dere gått ned, men jeg skal gi innlederne denne boka her, På lag med naturen i 100 år. Der ser du meg også, Per. Så kjekt. Ja, jeg takker for meg. Ja, takk til deg også. Jeg tror jeg får sende den til deg. Den ser sånn ut. Den er skrevet i anledning 100-årsjubileet til Naturvernforbundet, som var i 2014. Og den omhandler de seneste 50 årene da, av oss. Der var han vekk. Så ja, mange takk. Fortsett å snakke videre med hverandre. Nå falt det litt ut. Så ja, takk for i dag. Så ses vi der etterpå.